Hei, velkommen til Paktens Gode Samfunn. Hello and welcome to the society, the good society of the covenant. Ja. Paktens Gode Samfunn et godt samfunn basert på loven min. The good society of the covenant is a good society based on my law. Og loven min det at hvert enkelt individ skal bestemme over seg selv. And my law is that each individual shall rule itself or govern itself or make its own decisions. Ingen skal bli bestemt over av andre. And no one should be ruled over by others. So no one should be governed by others. No one should have their decisions made by others. Ingen skal bli gjort med hva de ikke vil bli gjort med. No one should be treated, no one should be done what they do not want to be done. Ingen skal bli tvunget til å gjøre hva de ikke vil gjøre. No one should be forced to do what they don't want to do. Ingen skal bli hindret fra å gjøre hva de vil med seg selv. No one should be prevented from doing what they want to themselves. Og ingen skal bli hindret fra å gjøre hva de vil med hverandre. And no one should be prevented from doing what they mutually want to do with or to each other. Så det loven min da. That's my law. Ja, og deltakerkravet for å bli med på mitt møte og mitt samfunn enighet med denne loven. And the condition to join my meeting and my society is to agree with my law, with this law. Så da tar vi en runde på om alle fremmøtte enig. So let's ask everyone who is here whether they agree. Ja. Jeg enig. I agree. Thanks. Ja, jeg enig. Takk. I agree. Takk. I agree. Takk. Yeah, and I agree also. Yeah. Okay, so everyone, så alle som her enige. Everyone who is here agrees. Så ingen trenger å forlate møtet. So no one who is here needs to leave the meeting. Da kan vi snakke om hva vi vil. So now we can talk about whatever we want. Men på møtet så fokuserer vi på det vi vil, da. Ikke på det vi ikke vil. But on the meeting we focus on what we want. We don't focus on what we don't want. Og siden vi enige med loven, så kan vi få til hva vi vil ved å samarbeide basert på den enigheten. And since we agree with the law, we can achieve everything we want based on our agreement with the law. Sounds good? Yeah. Yeah. It sounds good, yeah. Actually, all the things that I'm reading from your page is actually all are nice, and you can apply it from day-to-day basis of our life. And I am thinking of more of, you know what is my what I want to do, exactly what the group wants or the law specified, that we don't need to be pressured and forcing everybody to go with us or
agree with us, not unless if it's evil or bad. So everybody must be on top of mind that we need to do good things with our constituents or people, so that we may do our jobs, our work to be done, which is more of a heart full of energy. And actually, you are not the only person that I am following up. Dr. Bruce Lipton, if you've heard of him, PhD, he is also trying to promote love and positive energy in order to um you pass it among the people, so that the positive energy will work out to stop the war. That's what his words. And I do believe it, that if any individual is happy and having this love for humanity, I think everybody or everything is possible. That's all. Yeah, thanks. Mm-mm. Leser hva jeg skriver i gruppa, og så snakke om positiv energi og god fokus og gjøre gode ting. Ja. Litt vanskelig å oversette alt og huske på alt. At vi kan oppnå alt vi vil. Ja. Og gjentok til slutt, vi kan oppnå alt vi vil. Og, ja. Har du gitt ut på engelsk? Har du gitt ut det på engelsk? Loven? Ja. Ja, jeg har skrevet litt på engelsk. Ja, hva det så var det? Ja, how did you find me? Do you understand Norwegian or do you use translation too? I actually using translator every time because every time there's a new post in the page, I'm trying to copy and translate it with my translator. Yeah. And that's why I understand what is being noted there by Moosa. And did I spell right your name? Yeah. So I'm trying to absorb and trying to slice all the words, so for me to understand what is basically the aim of the group. And I've been reading a lot before with this community that was been created, I think summer part in Bangkok. I don't know if it's that the right place, but a French woman had been created the group. International members are all there, and they have equal parts of salary. No matter how big or small your job, you receive the same salary. There is no religion. If you are believing with one religion, and it's up to you. There's a church there which is there's just like semicircular, and all the religions are there, and no need to fight over religions.
they have decided to create a community with all the good harmonies and love in there, and that's what I'm looking for. How to how to have that kind of community. Yes. Hun har brukt Yeah, oversetter for å lese det jeg har skrevet. Og så har hun hun er på utkikk etter hvordan skape et godt samfunn. Så hun har kikket på samfunn. Og har også funnet et samfunn som hun snakket om hvor alle får lik lønn. Jeg er litt usikker på om hun har funnet det, eller om hun, Does it exist, the society you talked about, where everybody has an equal salary, or is it just an idea? yeah. If ever I could intercept it again with my Facebook account, I will give you the link so that you could also study their community. I don't know if it's still ongoing, but the theory or the thing that they are been doing there is very acceptable, and just like what the head of this group is been eating is also eating by all the groups. If what is the how much is the food of these rich people also been the price of the poor people, or the same food they were eating. They shared the same community. They enjoy it. The children are playing around without the fear of somebody would hurt them. And she promoted the peace and love within the community. And basically, I am trying my best to do what is to follow what is been doing there. Here in my country, I am promoting love, happiness, and to do what you want, and to do what is not against your will. And just like one time, one of my people been telling me this. I think 3 days ago, he's been telling the chat room that there is somebody who's seeking help from him, asking for the kid to have a scholarship grant. And he said, I don't want to help his mother and her child, because the mindset of this woman is different. Even if you help them, they didn't repay back what you did to them. I told him that even if they repay back or not what you do to them, you don't have to expect for any returns. So, if you're going to help people, you might as well help them because they need them. They need it. And you don't have to think of the mother. All you have to think is for the child to get to school, to the university, because you help her out of, because the families, the children, the family situation is poor. So she needs a scholarship grant to go to the university. So I told him whether the mother is good or bad, the essence there is to help the kid to go to the university. Can you sleep at night when there's a thing that is bothering inside your heart that you didn't make yourself, or you didn't make your way to help the child to go into the university because out of that, foolish, foolish thing that is inside your heart, that
you know. Uh, If you're going to give the help, you don't have to ask for any returns or repay. Am I right? Yeah. Yeah, you help because you want to help, not because Yes. it's a job, You but you want something in return. Yeah. yeah. So I'll just translate a bit. Jeg spurte henne om samfunnet hun snakket om var ekte, eller om det bare fantes noen ideer om det. Det hørtes ikke ut som hun visste helt, men hun skulle komme tilbake med en link, da, sånn at jeg kunne undersøke det. Så snakker hun i hvert fall om like priser for de samme varene for alle, at ikke de rike slipper å betale mindre. Også at barna leker uten frykt. Også at snakket om at hun hadde snakket med noen som mente at ungen ikke burde hjelpes på grunn av hvordan moren var. Og så hadde hun svart at hvis du vil hjelpe noen, så gjør det fordi du vil hjelpe noen, ikke på grunn av noe annet. Og uavhengig av hvordan moren er, så fortjener jo et barn å ha det bra også. Så ja, så snakket om å hjelpe folk uavhengig av, uten å gjøre det for å få noe tilbake, og uavhengig av hvordan moren eller omstendighetene er. Ja. Så det snakket vi om. Yeah, okay, thanks. I translated what I was able to now. Thank you. That's the one thing that I want to know from my people, to tell them that instead of asking something in return, all you have to do is to plant good deeds with each and every one, and let them pay it forward to other people. Yeah, that I'll start interrupting you to translate other ways. Because if not, I will just forget. Okay. So I will translate now. Nå snakker vi om å gjøre gode gjerninger for å plante gode gjerninger som vil gjenta seg. Altså at når du gjør gode gjerninger til andre, så kan vil de gjøre gode gjerninger videre. Ja. Så, uten å få noe tilbake. Ja. Yes. Now you may continue if you want. Yeah. Okay, so from then on, he ended up telling me that, sorry, Ate Gwen, I realized that I am doing wrong with my the way I think and the way I'm doing my deeds. So, yeah, you're right. I need to help this poor kid so that she could go to the university, and I would do my best to help her. So from then on, I persuade them or him to do such good things and not to bother with the attitude of the mother. Ja. Anyways, Hun overtalte noen til å betale for utdanningen til et fattig barn, uavhengig av hvordan morens holdning var. Yeah, thanks. You may continue. And then what I'm thinking is that the more you plant good deeds with all the people surrounding you, the more you earn good deeds also, because it goes around, you know. Ja. Dess mer man gjør godt til alle rundt seg, dess mer godhet kommer tilbake da. Også da. Yeah. And not only here, but you can also spread good things around the world, you know, especially me. I'm the head creator of one page here in an international page. So what I'm doing is that I am trying to make some news
regarding this virus and everything what's been going on around the world. And I was being included in the group of the awakenings, those people who are involved, or how can you say this? We are not the critics, but then we are the ones who are talking about what is going on and happening around the world, and uh, what is the participation of these elite people, and we as the humans, as they said, they are going to depopulate us. So I was just thinking that uh, good farming or integrated organic farming could help a lot of people, or to feed a lot of people. And been talking to Chinese people for the aquaponics and the hydroponics. So I'm trying to learn from day-to-day basis. Ja, høres ut som at hun leder en slags gruppe eller en side hvor hun deler informasjon internasjonalt om gode og dårlige ting. Gode og dårlige planer og sånn, og så at hun fokuserer på økologisk dyrking og forskjellige dyrkemetoder, da, som hydroponics, som er sånn dyrke i vann og forskjellig sånt. Så hun prøver å lære litt hver dag. Ja. Yeah. And then basically from this as the Taiwanese Gavin Lee had been telling me that hydroponics is the highest yield when you are going to plant some crops. And I think I am reading that there would be a food shortage that would come along the way. So I'm very bothered. I wanted to train and create more young farmers so that to save our future generations. Ja, hun har hørt at å dyrke i vann gir mest mat, da. Mer mat enn å dyrke i jord, da. For det går an å dyrke noe sånn vann med noe sånn næring og noe greier. Det heter hydroponics. Ja, så det går an å søke på. Og så har du hørt, eller tror at det, eller ja, redd for, eller et eller annet med matkrise i hvert fall, da. Så at hun vil kanskje lære opp, eller at folk skal dyrke, at unge folk skal dyrke mat. Ja. Yeah. And I think that's why there is a war, because everybody is competing, having a competition with regards to who's the most elite, who's the most rich, the richest, and who's the poorest, and who's in the middle. Everybody's trying to compete with each other to go on top. Yeah, I agree. Du sier at grunnen til at det er krig er fordi folk konkurrerer. Konkurrerer om hvem som er rikest, eller hvem som er kulest, eller ditt og datt. Yeah. And because of that competition, and that's why these people is trying to get what they want by hook or by crook. What did you say? Get what they want by hook or by crook. I mean, they use some powers and authority. The power tripping and the authority they impose to some other people just to do what they want and to get what they want. It's part of their agenda. Things like gold and some other metals. And these things are creating
these things are creating some these things are creating what do you call this? Just like in Africa, they tend to the slave driver there is the richest people coming from France and from different like Spain, Poland. They go there to get the golds, and they turn the soil into acidic because they put some chemicals to harvest these golds and silvers and everything. And all the people there, you see, African kids are all malnourished, or most of them are malnourished because they couldn't able to plant crops or trees because their soil had been poisoned. It's the end product of their greediness. Vi snakker om at grådigheten fører til at de tilrøver ressurser og gjør folk til slaver. Ja. Forgifter jorda og så videre. Det er fokus på altså, vi vet jo alt det fra før, så og hvis vi lurer på noe sånt, så kan vi jo egentlig bare se på nyhetene. Så jeg vil heller bruke møtet her til å fokusere på det vi vil da. Det tror jeg er mer konstruktivt. Yeah, thank you. As you probably know, we already know those things, and if we want to know more about those things, which we do not want, we can just look at some news. So I would rather that this meeting be used to focus on what we do want instead of what we already know that we don't want. Okay. Yeah. So we will focus on what we do want now, because in contrast to the competition that you mentioned, which creates inequality and war and conflict and poorness, here everyone who is here agrees with my law. So here we do not compete, here we cooperate. So that's why we do not have those problems in my society, and in this meeting. Yeah. Så jeg forklarte at i motsetning til den konkurransen som hun snakket om da, så har vi jo samarbeid her da, fordi vi er enige med loven her da. Så da slipper vi unna alle de problemene her da. Vi har ikke de problemene i vårt samfunn, i våre møter. Yeah. Okay. So, if your group is only in Norway, you don't want to extend or in other countries, so that what I'm thinking is that building a group which is with the same what do you call that, ideology. If we have the same ideology and we promote it to every country, that we are building that kind of community. So instead of going to that wrong pathways, we go to the right. Ja, hun spør om jeg ikke ønsker å gå internasjonalt med gruppa på en måte. Og så at hun jobber med mange land da, internasjonalt. Ja. Det blir jo interessant for engelsktalende som hører på opptaket. Ja, det er litt artig. Ja. Yes, I do
I do invite everyone in the world to read my law and understand it and agree with it, and so everyone in the world has my invitation. Så jeg sier at jo da, jeg inviterer alle i hele verden til å lese og forstå og si seg enig med loven min, så jeg er åpen for alle i hele verden. But there is a difference between the group in Facebook, which is called Et bedre samfunn, which means a better society. There is a difference between that group and my actual society, which is currently these meetings. Så det er en forskjell mellom gruppen Et bedre samfunn på Facebook og mitt faktiske samfunn som jeg møter om her da. So am I the only one who is the only member, a Filipino member there in your community? Currently, I believe so, yes. Hun spurte om hun er den eneste filippinske medlemmet i samfunnet mitt. Og foreløpig så er hun jo bare det. Yeah. So, do you live in the Philippines? Yeah. Yeah. Hun bor i Filippinene. Wow. Yeah. Quite a lot. Yeah. It's easy to you. Yeah, that Jenny Chankao is so I would like to understand more about the laws of your community, and hopefully you could help me out in promoting that law here in the Philippines, so that we could have encourage everybody to join. And what's with the community all about? Yeah. And how do we perform that law? And why do we need to separate ourselves from the others? Yeah. Hun vil at jeg skal forklare loven min, sånn at hun forstår den, sånn at hun kan dele den videre i Filippinene. Og på en måte egentlig utvide samfunnet mitt til Filippinene. Ja, det er jo fint. Så jeg ønsker forklaring av loven og forståelse av hvordan loven skal utføres eller håndheves da. Og også forstå hvorfor vi trenger å separere oss fra andre. Ja, altså hvorfor vi trenger å ekskludere noen antagelig da. For det gjør jeg jo. So when you say separate, you mean exclude, right? You mean why do I ask everyone to agree, and if they do not agree, they have to leave? That's what you want to understand regarding separation, yeah? I think if some group of people will not agree, so the tendency of them to get out or to leave the group. But if they do understand what the law is, if you're going to explain to them what the law is all about, and then the highest tendency for them to understand what are we been trying to tell them or to impose or anything. I mean, basically, if more people were going for us and to agree with the law, they need to practice what's been there inside the community. Yeah. And aside from being to practice it, to have an equality among the members and to hear what is the what's inside them, their opinions, their comments, their suggestions or anything, and how to contemplate or how to make them
I mean, if they suggest something, and then how we can make them realize what is the right thing to do. Yeah. How? If that's what we Yeah. want, yeah. Yeah. Okay, so if I understand you correctly, you would like to extend my society to Philippines by understanding my law and explaining it, and understanding how to exercise it and how to use it to know what is right and wrong. So understanding this yourself and also teaching others. Yes. Yeah. And everything would be everything will follow. Yeah. If we do it at the first time, so we do it at the entire system, so that there is a system that everyone will follow. But this is the right thing to do. This is the thing that if they agree, oh, this is the right thing to do, and then if you agree, then we will practice it, and then there's a system in doing this and doing that. Yeah. And you do it because you love to do it, Yeah, not because you are pressured or you are forced to do it. exactly. Yeah. Yeah, I hear that you understand. Ja, jeg ønsker det. Jeg ønsker å forstå loven og hvordan praktisere den, hvordan bruke den til å vite hva som er rett og galt, og lære det videre i Filippinene. Så det er fint. Jeg hører jo at hun kan mye allerede. Ja. Det høres på språket og ordlegget seg. Så sier hun at hvis du er enig, så vil du håndheve det fordi du elsker det, ikke fordi du føler deg presset. Så hun har skjønt det. It sounds very good. So have you, jeg spør om hun har lest hele loven og dommen og pakten. For den er jo på 1+5+20 paragrafer. Have you read my law and have you read all the 26 points? Not yet, but I'm going to search it on the videos and going to. Do you have any link? Yeah, or how? A link. Yeah. How do I get directly there, and so that I could translate it to my language, and so that I could explain it to my people. Yeah, but before you explain it to your people, you should validate your translation with me, so that so that I agree that you have translated it correctly. Okay. I agree with you. Yeah, so there is no misunderstanding. I don't know, so we will have some difficulty, but we will have to speak together. I understand. Yeah, but I will send you a link now. Thank you so much. It has 20, let me see, it has 25 points. So you can start by reading it, translating it, and explaining to me what you understand and how you translate it, so we can validate it. Yeah, we can start with that. Okay, yeah, I just received it. Yeah. Thank you so much. Så jeg sendte de 25 paragrafene da, og så at vi kan begynne med at hun oversetter det og prøver å skjønne, og så snakke med meg for å finne ut at hun har skjønt det. Jeg vil ikke at hun skal begynne å lære bort en feil oversettelse. For det er poenget bort.
Yeah. So do you want to talk about those points now? I will translate it. Okay. We can talk about First. later. Yeah. Oh, yeah, you can discuss it to me now. Yeah. You can discuss it. I will listen. Yeah. And also you will look at the point when I read it. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Bare gå gjennom punktene med Ola. I'm going there, yeah. Yeah. So you see the point 1? Mm-hmm. And it says hvert enkelt individ skal bestemme over seg selv. Do you see it? Mm-hmm. Yeah. So this means each individual shall decide over itself. Okay. So that is a one-by-one direct translation, each word. Mm-hmm. You understand it? Yeah. Yeah, so next point, 1-1. Ingen, it means no one. And skal means shall. Mm-hmm. And bli means get. So it says, no one shall get decided over by others. Mm-hmm. Are you writing it? Yeah. Yeah. So that is one-by-one direct translation by each word. Okay. Yeah, so it means that regarding application, it means when you want to know something is right or wrong, you need to ask yourself, is someone ruling over me? Is someone making my decisions, or am I allowed to make my decisions myself? Uh-huh. Yeah. I will not rule over you. Yeah, exactly. But let you rule over yourself. Okay. Yeah, exactly. This is the law. This is how you can feel good in meeting. Okay. That's a wonderful thing. Yeah. You need to flex with each other. Yeah. In order to understand, you are entitled to voice out your feelings towards anything or everything. Yeah, because your own feelings is yourself. Mm-hmm. But you are not allowed to, for example, if I do not want to listen to your feelings, then you are not allowed to force me to listen. So that comes in the point 1-3 further down. So everything is in balance. So if the other how do you call it? If I am the opposite part and the other part said that, okay, I am ready to listen to you, then that's the time. Yeah, because nå snakker vi om eksempel da, om å lytte da. Og jeg forklarer at det jeg skal forklare er at du kan gjøre hva du vil med deg selv, så du kan si dine egne følelser hvis du vil. Du kan dele dine følelser, men hvis noen ikke vil høre på deg, så skal du ikke tvinge dem til å høre på deg. Det er det jeg skal forklare. So you have the freedom of choice. Yeah, but only regarding yourself. Okay. As long as you know what is good and bad. Everything that breaks your freedom of choice regarding yourself is evil. Okay. Okay. Spurt, hvordan vet jeg om noe er rett eller galt? Alt som bryter din selvråderett, altså dine egne avgjørelser som handler om deg selv, er ondt. So for example, regarding speaking, for example, point 1,
each individual shall rule over itself. This means each individual shall decide whether to speak or not to speak. Okay. So 1-1, no one should be ruled over by others. No one should, it means I can't decide that you shall speak or that you shall not speak. You must decide for yourself. Yeah. Okay. Okay, I understand. Yeah, so point 1, 2. No one should be done what they don't want to be done. So this means I can't do anything to you if you don't want me to do it too. So this means I can't speak with you if you don't want me to speak with you. For example. Yeah. And point 1-3, no one should be forced to do what they do not want to do. This means if you don't want to speak, I can't force you to speak. Okay. For example. Yeah. And point 1-4, no one should be prevented from doing what they want with themselves. This means if you do want to speak, I can't prevent you, because to speak is something you do yourself. So it's something you do with yourself. You can't force someone else to listen, but you can speak yourself, if you understand. Okay. Yeah. And point 1-5, no one should be prevented from doing what they mutually want to do with each other. It means if two people want to speak with each other, no one can prevent them. Okay. So this is the law in the example of speaking. So this basically means I can speak all I want, but if you hear it and don't want to hear it, I need to, for example, go somewhere else. so that I don't force you to hear me. To listen, yeah. Yeah, but I decide whether to speak or not myself, but I don't force you to. Every time, yeah. Okay, excuse me, every time there's somebody who wanted to listen, so you just have to stay. But if otherwise you go out, that's things like that. Going out is just one example of solving the problem. The problem can be solved in any way which does not break the law. Okay. One of the ways is for the speaker to go somewhere else. Another way is for those who do not want to listen to go somewhere else. So they can stay, but they can keep quiet, like things like that. Yeah, the point is no one is allowed to do something to others which they do not want to be done. Okay. So when you create when you create a sound, you are doing something to the environment. So if others in the environment does not want to hear that sound, then you are doing something to them which they do not want to be done, and that is a violation of point 1-2. No one should be done what they do not want to be done. Okay, I understand. Yeah. So, for example, same with smoking, like it's called passive smoking if someone else is in the room and you expose the fumes to others in the room when you are smoking. So if they do not want that to inhale that fume, then you are doing something to them that they do not want to be done. So that's not allowed. Okay. But if there is no one else there, you are going by yourself and you are taking a smoke, then you are only doing something with yourself. So that is allowed and no one is allowed to prevent you. So that is do unto others what you want others to do unto you. No. It's different. Yeah, it's very different. And it's very important that you understand the difference between my law and other laws. If you want to teach it. If you want it to be correct. Yeah. Okay. Og foreslå at loven min det samme som å gjøre mot andre det du vil at andre skal gjøre mot deg. Da. Det en sånn felle som mange går i.
Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor, men den hører ikke nøye nok etter på en måte. Gylne regel, ja. Ja, den er ute. Så, ja. So basically, if you want to teach my law, I need to approve the translation and your teaching, and also you need to be open that it is my law. Okay. So that if there is any question about what my law means, then I am the authority which needs to be asked to answer, to give the right answer, to explain what my law means in any case. Okay. Yeah. So the difference between my law and do unto others what you want them to do unto you. You want to know the difference? Okay. Yes. Yeah. To find the difference, there are many ways to find the difference, but one of the ways I very much enjoy, which is a very simple method to understand the difference between my law and other laws, is to look at what question do you need to ask for that law to tell you what is right or wrong. Okay. So regarding the golden rule, which says that you should do unto others what you want others to do unto you, the question to ask whether to know something is right or wrong according to that rule is, for example, let's say you want to do something to me, and the question you need to ask yourself according to that rule is, do you want me to do to you that thing? So that is the question according to that law. So if the answer is yes, then you are allowed to do it according to that law, because that law says that you can do anything to me which you want me to do unto you. Okay. Did you understand that? Yeah, I understand. Yeah. Do you understand why it's wrong? Because it says that I'm going to do what I want to do if that would be allowed for me to do, and what I think it's right. So I will do it whether you like it or not. Yeah, because the only thing that matters to that law is whether you like me doing the same to you. Yeah. Mm-hmm. So that's not enough. In my law, the question is, do I want you to do it to me or not? So I get, with my law, when you want to do something to me, I get the question. So I get to decide whether I want you to do it to me or not. Okay. But with the other law, I never get the question. The only one getting the question is yourself. You get the question on whether you want me to do the same to you. Okay. Yeah. Jeg bare forklart hva det med gylne regelen, hvorfor det er galt. Jeg vet ikke om hun skjønner det helt, men det er en sak. Ja. Ja. Nå er det noen på venterommet. I will permit a new person into the meeting now. Hei, velkommen. Hei. Hello. Er det hun i Filippinene? Good evening. Good evening. It's actually 1:31 a.m. here. Yeah, 1:37.
What is the time, did you say? 1:32 a.m. 1:32 a.m. Yeah. So this is very late or very early. Yeah. Depends how you look at it. Yeah. I'm used to it. Because I am usually talking with my colleagues in Filipino International Association. Yeah, those my co-admins in the group and with other members. Yeah, so har noen sånn funksjon for å oversette det, som jeg har sett på før. Det kan bli aktuelt snart. For da går det an å oversette i samtid, og så kan folk høre på og velge hvilket språk de vil lytte. Genialt. Yeah. Actually, Zoom has the ability to host a meeting with different languages at the same time. So then the people can select which language they want to listen in on. And then I can appoint translators who are in the meeting, who will listen to what I say and translate live to the other language. And then people can listen on the language they understand. So that's something we can try out in so that in Philippines, if you want, for example. So then someone could translate to English or to Filipino, because Filipino is its own language, right? Yeah. Yeah. And then we could have like parallel meeting, like the same meeting, and people can join from both Norway and from Philippines and other countries, and people can just choose which language do they want to hear. And also when they speak, then the translator, I believe, can translate back to Norwegian. So we can have a two-way communication, across. There's an interpreter, yeah. Yeah, so then it becomes international, my society and meeting, yeah. So we can test that, yeah. Well, probably next time, yeah. Yeah. Not today. Yeah, but we could test that sometime, yeah. Okay. Så det bare å bestille en tolk? Ja, eller finne en. Hvis man ikke har masse råd. Jeg trodde det var sånn at det var et byrå, man kunne ringe til å bestille en tolk. Jeg må sjekke opp litt mer. Jeg tror det finnes noen sånne byråer, ja. Men det koster jo da. Ja. Så det beste er jo, jeg tjener ikke noe på det. Så. Men jeg har tenkt over noen sånne medlemskapsgreier, da. Sånn at jeg kan tjene noe, sånn at jeg kan betale for noe sånt. Hvis ikke så blir det jo at noen er med og vil ta på seg jobben frivillig. Ja. Det er det vi ønsker. Ja, det må jo være frivillig uansett om det er betalt eller ikke, da. Hvis ikke er det jo ikke tillatt her. Slavarbeid er ikke tillatt. Yeah, I just explained the same and that there are bureaus that can be hired for translation. There are translators that can translate, or we could have someone in the meeting who wants to translate voluntary. Yeah. Okay. Do you know many people in Philippines? What? Hmm? Come again? Do you know many people in your country?
Yeah. Yeah. So, and do they want? Are they interested in? Do you think they are interested? We will try. We will try. I've never been starting encouraging them to join this group, but then we will try. So I will explain to them what's in it, and probably we'll try to, we've always been having this meeting, Yeah, the time isn't optimal if it's 1:30 a.m. So that may be an issue because the time is not optimal. Yeah. It's okay. Anyways, we can continue some other time if because I'm also looking after with my mom because she is sick, and right now if she's awake, then I'll be going there from time to time to check her. Yeah, that's why I stayed late in the wee hour of the night. Okay. Hun sa noe om at hun ser til moren sin, og at det er derfor hun er oppe sent. There are also some groups here who are trying to encourage people to join them. I don't know if it's that a cult or an organization that is, brotherhood, fraternity like that. But most of them are adults. And I think they are creating also a different community. And they are here around the municipal. They're all each barangay. We call barangay here at the little smallest community in the Philippines. And in each barangay, they're encouraging some family members to join them. And they have something like tattoo on their body, which is, I don't know if that is part of their rituals like that. Snakk om at det er noen i Filippinene som driver og rekrutterer folk til en gruppe og lurer på om det er en kult eller hva det er for noe, at alle medlemmene har en tatovering. So if I could tell them what's in this our community that we are trying to build, is that what is different about our community? What is in here? What are the good things that we could do with the people? If they're also doing good things, that's better. But if they wanted to join us, and then we'll try to probably tell them that what is with the group, or with this group, that they are going to understand. Yeah, the understanding is the most important, and what is the difference between, is the most important. Yeah. Ja. Så at når du skjønner forskjellen, så får du til å snakke med folk. What is your time there? 7:42 p.m. Oh. Too early, but also night. But I think there's a sun, even if it's 7:42. Yeah, I think no, maybe not it's anymore. Cloudy. Yeah, it's cloudy. Yeah. Yeah, the sun is up, but it's cloudy. Because here, when it starts to 5 p.m., the sky is getting dark. And now it's 1:42, so it's almost 3 hours of the night here. Det blir jo ikke mørkere på sommeren.
In the summertime, we don't get darkness at all. So 6 months, 6 months. You have 6 months Yeah. dark and 6 months. Oh, okay. That's what I'm reading from the book. 6 måneder lys og 6 måneder mørke. Så. But yeah, I am planning on building some membership websites and becoming able to allow people to pay something through it, and then I will be able to have more meetings every week, and also hire some translator if it's needed. And then I can hold meetings in the daytime also. And then people can join. When I have meetings in different times, then people can join from all over the world in the time that is suitable for them. Yeah. So I have most my flexible time. Yeah. At their most flexible time. Yeah. So that they could join. Even if they are in the office, like here. There's something like from 11 o'clock to 12 o'clock. If lunch break, it's an 1 hour lunch break, and they can have some spare time to listen, like for some 30 minutes or 1 hour. Yeah, or if I have meeting in the daytime, then it may be in your evening, for example. Then people in your country will be able to join that meeting. So we have about 6 hours difference. So maybe if you start 11 o'clock, then it's about 5 o'clock here in the afternoon. And everybody's ready and getting home if they are in the office. So the best time is 7 or 8 o'clock in the evening. So it's 2 p.m. there in your country. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Thanks a lot. Very interesting to extend to more countries, and it's a good idea, and it's in my plans now. Yeah. Okay. Thank you so much. Yeah, Thank you so much for your time. Yeah. I really appreciate it. Yeah. Thank you so much for your time. Do you have any question about my law, or do you think you understand it very good? Yeah. I am absorbing it and understand it very well. Yeah. Yeah, because you are also reading what I'm writing, and everything I write is in harmony with my law. So everything I write is an example of how to use my law to know what is right and wrong. So actually you see it in everything I write. Yeah. May I ask, are you a lawyer or what? Why do you ask? Can you explain why you ask? It's interesting to know. Yeah, for me, if you're going to wanted to go get inside one, in a group, so you need to know what is the basically what is the background of the person you are talking to, things like that. Yeah. I would like to know each and every one of us. Yeah, I am very much interested with everybody. Yeah. And I will absolutely answer you. I was just interested in understanding why you wanted to know. Yeah. I am not a lawyer. No. The lawyers, they have been taught what is right and wrong. They do not think for themselves. They do not feel with their heart what is right and wrong. They go and study someone else's, the government. The government basically decides what is right and wrong for the lawyers. So the lawyers do not use their own mind, and they do not use their own heart.
So lawyers do not. Exactly. Yeah. So lawyers do not have a clue about what is really right or wrong. So I have spent all my life feeling, searching my feelings to understand how I know what is right or wrong. So I spent many years just feeling, just trying to understand how do I know what is right or wrong myself. So I did not use any sources at all, just my own sense of judgment, just my own feeling. That is the only source I used. And so I just asked myself, how do I know what is right and wrong? Because I do know what is right and wrong. I have always known what is right and wrong, but how do I know it? So I asked myself this question, and I tried to find the answer by searching inside myself for many years. And after many years, I was able to translate the feeling into words, and that is my law. Okay. That's very so that is authentic, because I did not use any source, any external source whatsoever. It's original. It's original and coming from, it's coming from you. And what you are feeling about everything around you and surrounds you. And how would you react regarding that thing? Because I observed how I did react, because I knew what is right and wrong, but I could not explain it. But so I spent many years trying to understand, how do I know what is my law? And after many years, I was able to translate the feeling into words. And when I translated the feeling into words, I became able to share it with others. And when I'm able to share it with others, I am able to ask whether you agree or not. And that's how I build my society, based on people who agree with my law. Because this is my formula for creating a good society. First, we need to know what is right and wrong. Then we need to find those who agree with us what is right and wrong. That is my law. My law explains what is right and wrong. And when we find those whom we agree with, we need to exclude those who do not agree. And that is my basically my formula for creating a good society. Because then everyone in my society, 100% of the people in my society agrees on what is right and wrong, what is good and evil, because everyone, 100% of the people in my society agrees with my law. So this enables us to cooperate without any competition or war or disagreement or quarreling or friction. We have none of that. We have no problem, because everything is based on the agreement, and if you do not agree, then you may not enter. Okay, I understand. So that's how I build a good society. So I build I build a good society based on the law, which explains what is good and evil. That's it. We know how to differentiate the good from the bad. That is the main point. And anyone who does not agree, I do not trust, because very good. Because if you reflect, you will understand. Because the law says each individual shall rule over themselves. So if someone does not agree, then it means they have plans to rule over you. They have plans to force you into doing what you do not want to do. They have plans to break my law. Everything that my law forbids, they have plans to do.
if they do not plan to break my law, then they do not have any excuse to not agree with it. So that's why I can use agreement with my law as a criteria to know who should I trust, who is a good person, who has good intentions. Yeah, it's the people who agree with my law, because those people want everyone to rule over themselves. They don't want to rule over others. So those are the only good people. And if someone does not want to answer whether they agree with my law or not, then I must assume that they have bad intentions and I cannot trust them. And yeah, they are simply excluded from my society. So that's how I keep my society a good society. Yeah. By knowing knowing what is good and evil and excluding evil. That's the formula. Yeah. Oh, okay. That's it. Yeah. That I agree with you. Yeah. I agree with you. Yeah. We don't need to pressure everybody and to do. Yeah, it's just an invitation. An invitation to read the law, understand the law, and declare that you agree with the law. Yeah. It's just an invitation, and if someone does not want, then someone is not welcome. I'm going to read it again, and then if anything that there's any question that would arise, and I would reach you out to your messenger, and I will ask, for example, for this 1.1 something like that. I will ask. I will jot it down first, the questions, and then let it know by you. Yeah. And so that we could discuss. Yeah. And also when you translate it to Filipino, I would like to see the translation and put it inside the translator and see see what it says. Yeah. And we also talk about it. Yeah. Okay. So that I want to approve the translation before it is taught, so that I can be sure that it is correct. Yeah. Okay. Yeah, I agree with you. Yeah, it's important, because if there is an error, then you will not build a good society. Yeah, because it must not have an error. Like, it must be correct, because if there is an error, then it will not be a good society. Yeah. So it must be. Yeah. Ja, jeg bare forklarte at samfunnet er basert på enighet med loven, og at loven er kunnskapen om godt og ondt. Så min formel for å skape et godt samfunn er vite hva som er godt og ondt, samle dem som er enige om hva som er godt og ondt, ekskludere dem som ikke sier seg enige. Det er den enkle oppskriften. For da er alle i samfunnet gode. Da er hele samfunnet godt. Is there anything that you would like to discuss? Anyone? Is there anyone who would like to ask anything about me? About myself? Er det noen som har noen spørsmål til henne? It's too light. Huh? That's the night to you. Oh, yeah, it's too late. Yeah. He's saying it's very late for you. Yeah. The time. It's okay, because I am enjoying talking with you people, and I think there's nothing wrong, in deciding for myself to listen for what is I knew. It's very much quite
right for me, and that's why I am willing, very much willing to join the group, because I do understand, Yeah. from the very first time that when I joined the group, is that I don't know who joined me there. I think Ivar. Do you know Ivar? Ivar ano? Kristaas, something like that. I think he is the one who joined me there. I don't know how do we or do I add you up, like just things like that, and because you are his friend. So I told him, I think Musa is telling a different something like e- everything he tackles from his page is very right, and uh I don't have any wrong thinking regarding what is on his mind, and tackling everything that is what is good for the people, and what is supposedly what is the right thing to do. And I really agree what he's been telling to his page, and I'm trying to translate nga to it, and then I really do understand, some of your points, and then that's why I am trying to uh, if ever I'm going to I actually joined the group because I really want the way the way of thinking of your people and you also, how do you do this law, so that everybody could understand how to deal with other people and how to settle things up, things like that. So I really enjoying the group, and that's why I'm staying there, and if ever I have something to say, and I just trying to to get to comments or anything, so that I could really voice out what's inside me, and I think all my concerns are being answered, by you and or any members of the group, and it's quite I really enjoyed it. I really love the group. Thanks a lot. Mhm. Respect with all the people there. For you to create a community like that, you need to have a sense of leadership, and the way you make your laws is somewhat different, with regards to the international law or whatever law we have here, the country's law, things like that. It's somewhat different, Yeah, and very it's different. more acceptable, more acceptable than what is going on here with our country and with different countries, and what are we hearing from different countries. It's somewhat different, very much acceptable, and it's easy to understand for me, easy to absorb, and nobody would get indigest with Yeah, it, because it's very much approachable or very much acceptable, and it's very good, you know. I would like to pursue that thing, It's very good, and I really like it. I'm very much interested with the law, you've been talking with us. So yeah. I'm going to read it. I'm going to read it, and I will just jot down anything if there's any concern that would take a rise. Maybe tomorrow, after I wake up this morning. Okay. Yeah, thanks a lot. Thanks also to you and to your comrades there, your friends. Thank you to everybody for giving your time with me. Thank you. Thank you. Uh-huh. Yeah, Yeah. I really appreciate your group so much. Thank you so much. thanks. And the thing here is that I would like to help, you know. Hmm? I am fond of helping people. I'm fond of helping people. I love to help, with regards to how to change the mindsetting of people towards everything that's been happening,
And not everybody has the sense of not everybody has the sense to understand what's been going on around us, and they are sleeping. Yeah. Yeah, they have no concern what's going on around us, things like that. So we are doing our best to wake them up. You know, I think you know what I'm trying to. Yeah. You understand? Yeah, Yeah. what I'm trying to tell you. Yeah, Yeah, we do. Yeah. yeah, I'm doing my best to wake them up. Yeah. So, things like that. Yeah. Actually, this Sunday I have this Pentecostal pastor that he's going to discuss about everything regarding what's been happening, the virus and everything, and some of the sayings he's trying to, you know, I don't know. Maybe later on after that Sunday, I'm going to discuss with you what he is been trying to tell. And you know, I'm willing to listen to any leaders or any pastors or any what like you. You are a leader for your own, and I'm listening. I'm listening. I'm reading a lot. I'm watching a lot. You know, with regards to any concerns regarding what is happening around us. And beside the truth that I'm also working for the community. You know, the community-based what do you call this volunteering job, things like that, you know. I'm the president of this Sulong Tomasino Foundation. It's a group wherein most of our job is to volunteer and to help people, you know, channeling people to work, to get the help, you know. It's basically my job, you know, to instruct these people how to help these people which has no knowledge about how to get the help. So we guide them a lot. Are you president of that organization, you said? Yeah. I am the president of this group, and Yeah. these people, I am trying to tell you that if I am telling them that if you wanted to help some people, do not ask anything in return. Yeah. Just do it by your heart. Yeah. You do it because you're happy about it. Yeah. That's basically what is my knowledge about helping other people, especially poor people, without people who cannot read and write. You know, there's so many poor people here that is illiterate, doesn't know how to read and write. That's why they didn't understand what's going on. They are, you know, you are giving them something that they don't know what is. Oh, they have no sense of asking what's indeed going on, why we are being vaxxed, things like that. And I wanted to explain to them that they don't have to take the vax if they don't want it. Yeah. Yeah, that's it. That's what I want to teach them and to educate some people. Oh, what is not good for your body, you don't have to take it, you know, outright. You have to decide for your own and for your kids, especially for the kids, especially right now. Nobody have the right to push you or to force you to take anything what is against your will. Am I right? Yes. Yeah. That's why we belong here with one group, because we have the same knowledge about everything. Yeah. Yeah. You know, point 1.3, no one shall be forced to do what they do not want to do. What they do not want to do, and point 1.2, no one should be done what they don't want to be done. Yeah. Yeah. It's the same. Yeah. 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 You know, look at me. I'm not vaxxed. I don't take it because I don't want it. Because I don't want it. I really don't want it. From the very first time, I really don't want it. The very first time that I heard that China is starting with the virus, they have been starting 2020.
2019, I've been discussing it with my page with the Filipino International Association, and I'm discussing to them that a virus is coming inside our country, and we need to close our country. We need to, that's why there's lockdown, and I don't think so. It's it's right, because actually up to right now, I don't believe the virus because they are using it to pressure people to take the vax. Yeah. And I don't believe it. Yeah, I don't believe it. I really don't believe it. Yeah, They put us under fear pressure. Yeah, it's the pressure that exposed them. Yeah. Yeah. Every time pressure, so they expose themselves with the pressure. So since they want to pressure, then if you have instincts, you know something is wrong. Yeah. Yeah. Especially those with comorbids, why they are taking this vaccine, it's not good with them. It's not good for their health, Yeah. Some of the working stage here is dying. Two of the, I've heard two of the working age here has been, died just last time because, they have this aneurysm. The veins in the head is blowing up. What do you call that? They blow. What do you call that? Veins. They blow. So the aneurysm is, there is a blood clotting, the thrombosis, things like that. So it's not good for the health of everybody. Yeah, but regardless of whether something is good or bad for you, you should have the right to make your own choice. Decision, So that is the law. So that is higher than something is bad or something is good. So you have the right to do something bad with yourself also. So it doesn't matter because you don't need to agree with others when they say that something is bad for you. If you think it's good for you, you have the right to do it with yourself. And also you do not need to agree with others if they say something is good for you. If you think it's bad for you, you have the right to not do it yourself. So whether something is good or bad in itself, that's just a lie, because you are an individual and you need to individually decide whether something is good or bad for you as an individual. So whenever you hear that something is good or something is bad in itself for everyone, then that's a diversion away from the fact that each individual must decide for themselves whether it's good or bad for them. That's true. So every advertisement is a diversion. Yeah. So you see people discussing whether the vaccine is good or bad. They never get done discussing. They never find the truth. You see, if you read what I write, you will see that I never discuss that the vaccine is good or bad. I only say each individual shall rule over themselves. So that's why I am always right. Yeah. Because you have to decide for your own. Yeah, because when you start to discuss whether something is good or bad by itself, then you have
you have lost, basically, because it's irrelevant, because each individual must decide for themselves, because those who want you to think that something is good, they are the ones who want to force it upon everyone, because they want, and those they who will take the consequences, of and their those actions. and those who want to believe, and those who advertise that something is bad for everyone, they want to prevent it from everyone. So both you have the power of you have the power of doing things to decide with others, and you are taking the responsibility of your actions. Yes. And you have to take the consequences of your actions also. Yeah. Whether it's good or bad. Yeah, you need to accept the consequences of your own action. Yeah. When you can do that, then you are a free individual. Yeah. You have this we call it lifestyle freedom? the lifestyle, or the lifestyle freedom, on doing things. That's the highest point of, that if you do anything that you want and your free will, and then you have the lifestyle freedom. You do whatever you want, what is right for you. Yeah, you do whatever you want with yourself. Mm-hmm. So you must always remember the with yourself part. Yeah. So you don't do whatever you want to do, but you do whatever you want to do with yourself. Then it becomes right. Yeah. That's it. Yeah. Yeah, that's in point 1.4 in my law. It says no one should be prevented from doing what they want to themselves. Så hvis jeg vil få gifte meg selv, så er det mitt valg. Ja. Men det er ikke din vilje hvis du ikke kjenner din vilje. Men hvis jeg nå kjenner min vilje, og allikevel får gifte meg selv, det er din rett. Så er det min rett. Rett. Nettopp. Ingen kan komme og si at jeg kan ikke gjøre det. Nettopp. She said, if I understand and know that something is poisonous for me and I want to poison myself, then I can do it. And I said yes. Yeah. That's the freedom of choice. If you can't poison yourself, then you are not free, then you are a slave. You're not safe, Yeah. You must also have the freedom to poison yourself, to have freedom at all. If you don't have the freedom to poison yourself, then you are not free. If you are not free to kill yourself, then you are not free. That's the truth. You must decide over your own life and death, not only what is considered good for yourself, but also what is considered bad for yourself. You must be the ruler of yourself to be free in every act, regardless of whether something is good or bad. Nobody could blame about your decision of your own. Nobody could blame with, like, because you said to me that I need to take that, I need to take this, and then you said to me, no blaming like that. It's hard to hear like things like that. Oh no, you're telling me that things like this is like that, and like this and like that, and because I am listening to you because you said this is good for me, and then look at what had happened to me, like that. Blaming others for your actions, it's not good. It's the most crooked mind. Yeah, people should rule over themselves, and when they do, there is no blame. There is only acceptance. The person who is, when you are ready, when you decide to be free, you are ready to die and live by every choice. Yeah. Otherwise, you can ask anybody else whom you are trusted to, like confidante, like that.
if you have something like that, your friends, and you can you can do some research, like things like, what do you think? Could I do this? And this is what I've learned about this, and injecting some facts that this is the things that I've learned, that this thing is bad for this and things like that. And what do you think? Do I go for this? Do I go for that? Or else, at the end of the day, you're the only one who's going to decide for what you want. Yeah, and it's only going to affect you also. Yeah. So each must decide for themselves. Yeah. But of course, if you are, there is also manipulation of will. Like if you don't know your own will, like if you are afraid, for example, because the news make you afraid, then you do not know what you want. So when you do not know what you want, you cannot rule over yourself. So if you want to rule over yourself, you must also want to know yourself. And that means knowing what you want, and that means wanting to rid yourself from fear, for example. Yeah, I have a question about that. Yeah. My concern is that what if the authority would took their place to intervene with these people, trying to pressure you in doing things like policemen or some government officials. They are going to force you to do things, to accept the unacceptable things like that. How would the community would react to that? Yeah, first of all, it would never happen inside the community by the community members, because we will never create such a government. Okay. So what you are asking is, if the government is going to impose their will to get the power for you to take everything that is not good for you, that you think is not good for you. So what if that would be the case? Yeah, you are asking what to do about the current society. That is what you are asking. If the authority, if I've ever... Yeah, because that authority does not exist in my community, so it exists outside of my community, right? Oh, yeah. So you are asking what to do with today's society, which is not my society, because we are living in multiple societies, Through my meetings, we are living how we want to live, but outside of my meetings, we go to work, we do this, we do that, we go to the shop. We live in the society which we have not created, which follows bad laws. Do you understand? I mean, what if ever, like what we've been hearing from the outside, but actually it's not happening here, not yet. But then I'm hearing from the other countries that their policemen and their politicians are trying to force people by accepting, or by trying to force them to take the vax, things like that. But for you, that your own body, you doesn't want to take it. How would the community would do their actions regarding that, if they will going to impose you the things that they wanted for you to take? Loven that they will decide for you to take these things that is not acceptable by your body. Ja, hun lurer på hva vi gjør imot
myndighetene hvis de prøver å påtvinge oss ting. Ja, men det er jo ikke noen myndigheter i ditt samfunn. Nei, så hun spør om dagens samfunn egentlig. Ja. Hun spør egentlig om hun spør egentlig om vi kan bruke vårt samfunn da, til å stoppe urett i dagens samfunn da. Egentlig det hun spør om da. Men det har ikke vi noe svar på per nå. What you are asking is really how to use our society to stop the evil that is happening in today's society. No, what I mean is that what if any authority like policemen or politicians will impose to you, to your community, to do such things, to accept things, or to take things to change your will. What do you see when you talk about my community? How do you think it looks? Yeah. Are the community going to fight back, or to tell them that you have no right for me to take what you want for us to take? Is there anything something like that? Currently, my community is only my meetings. So this means we have not created anything. We do not have our own island or our own land or our own building, or we don't have anything. We just have my meetings currently. Du lurer på hva du gjør når landsmannen kommer. Ja. Det det. Ja. Det har ikke jeg noe svar på. Nei. Men det vil jo ikke skje i mitt samfunn da, men det vil skje i dagens samfunn. Så da det jo, hva gjør man i dagens samfunn? Ja. Men det jo å være bevisst og det å ta det ansvaret da, og være den hvis du klarer å ha integritet, uavhengig av det du sier med rett eller gærlig, hva som skjer, og stå for den da, i møte med dagens samfunn da, for det vi holder på å voksen og bli bevisst på å være den vi i sannhet i møte med det her, og så vil vi jo kan bli utfordret på det, men da liksom valget da å kjenne etter hva som sant og rett til seg selv og før det da. Så kan vi ikke styre andre, men vi kan styre vårt eget valg. Og så vi flere som har den samme bevisstheten og forståelsen. Det blir det litt sånn at du kan være villig til å dø for det du tror på, eller det som sant for deg da. Altså, det ytterkanten da. At du kan være villig til å, selv om ikke lov, så kan det være sånn at man faktisk blir utsatt for ting utenfra i det her, der det ondskap da. Der vi blir berørt av det, og det berører oss, eller kommer inn, og at vi fortsatt verden Så vi har ikke noen garanti for noe, men vi har et valg da. Jeg mener vi har et garanti imot ondskap i samfunnet vårt, men vi lever jo i flere samfunn samtidig. Men det jo som du sier da. I gode samfunnet så ikke noe problem. Nei. Men i det større samfunnet da, der du har dualitetene, og det ikke respekt for enkeltindividets frihet. Det blir jo som du sier da, at hver enkelt som et enkelt individ må kjenne for oss og bare
finne ut av det da. Ja. Hva som er rett for seg. Hvor er det han i... Kjenne etter å være seg selv. Og så reagerer man vel sånn som man reagerer da. Det går ikke an å vite på forhånd, liksom. Nei, for det er jo der frykten kommer inn, ikke sant, og spiller en rolle. Så hva blir vi styret av, og hvor er vi? Han er jo selv til å føle det ene eller andre, og eller, Okay, so I will translate. You're still here? Yeah. First of all, as I tried to explain to you, and also as she said, you know, my society is good, but we live in multiple societies. We live in the greater society, which is today's society. The greater in size, not in moral. So the larger society that we live in, it is not governed by us. It does not follow our law. It has government, it has police, it has order followers, it has evil. So that is not our society, but we do live in it because we have not replaced every aspect of what we need from with our society yet. So currently my society is just our meetings, so we do not provide everything that we need yet through my society, so we are still dependent upon the wrong society. So we live in multiple societies at the same time. In my society, such a thing, you know, in my society, we have a guarantee against evil because it is based on our agreement on what is good and evil, and we exclude everyone who do not agree. So in my society, that will never happen. But in the larger society, where we also live, what you describe may happen. So it can never happen in our good society, but it can happen in the larger society, where we also live outside of my meetings. So what to do in the larger society when we are met with evil? That is really your question. And our guidance is to, and now I translate what she says, our guidance is to have integrity, stand for who you are, stand for who you are, which we are about to awaken to. We are about to awaken to who we truly are. And we can be challenged on who we are, but we can feel within ourselves what is true and right for ourselves. And we can do what we can to follow it. We are not able to control the policemen and the government and the order followers and others, but we are able to control ourselves. So we have control over our own choices, and we share this consciousness, and for example, some may be willing to die for what is true for them. So some can resist or fight, others can just resist within. You know, it's an individual reaction. So the individual needs to just feel what is my integrity, what does my conscience say? You know, maybe your conscience doesn't allow you to hurt someone. Maybe your conscience allows you to hurt someone. You know, when someone wants to force you, when someone violates your rights.
So we think you need to feel individually what is right for you if you stand in that situation. But that is in the larger society. In the larger society, that's the society that we are dependent upon. It's not the society we have created. Yeah. In the larger society, there is duality and there is lack of respect for our individual self-government. Yeah. That's where the problem is. So the problem will never arise in our society because our society is made by 100% agreement with my law, which says what is good and evil, and we exclude everyone who does not agree. So we exclude the evil. So no one in my society will force someone else in my society to, for example, take a vaccine. Such an evil act can only happen in the larger society. And how to react? Just be yourself. Yeah, that's the true answer. Yeah, without specifying any details, because the details should come from within the individual, based upon what the individual feels is right for them to react, upon the evil that they are facing. Yeah. Okay, that's good. Yeah, you hear it from the bottom. Yeah. Yeah. It's good. Yeah. Yeah. We don't have to pressure each and everyone from the group. And every member has the right to voice out what is their will and what they want to do. And if ever want to do what they want to do with themselves. With themselves, yeah. Always remember with themselves. So every time you say everyone has the right to do what they want to do, always include with themselves. Oh yeah. That's how you stay within my law. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah, that's it. Mm-hmm. Yeah. You don't have to step on with others' foot so that in doing some things, and no one has the right to push you with what is not you think what's not good for you. And you have this the sense of decision for your own self, that you think what is good for you. Yeah. And you have the right to stop someone from doing unto you what you do not want them to do unto you. You have the right to stop them. But you do not have the right to hurt them more than just stopping them from hurting you. According to my law, you cannot yourself be violating the law. You can only stop. You can render them harmless. You can pacify them. You can stop them, but you can't if it's possible to stop them without killing them, then you're not allowed to kill them, for example. Yeah. That's right. Yeah, because we are allowed to stop violations of my law, but we are not allowed to make new violations of my law in the stopping, because if those who will stop violations of my law themselves become violators of my law, then there will be never-ending violation of my law. If you understand. Right. Yeah. Mm-hmm. Yeah. That's right. Yeah. So you can't stop evil by becoming evil yourself. Then there will be just never-ending evil. Mm-hmm. Yeah. So you can stop violation of the law, but not do any further than that. Yeah. Because you must not yourself violate the law. You can only stop the law. Yeah. Stop the violation of the law. So, for example, if someone wants to force a needle into you, you can stop them from that, but you cannot take revenge
and do something bad against them. You can only stop them from doing bad against you and others. Yeah. So revenge is like illegal according in my society and according to my law, because revenge means doing something bad which is not necessary to stop bad. So it's like doing something. It's like creating more evil instead of just stopping the evil. Yeah. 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 That's it. Yeah. You're right. Yeah. Yeah. I believe in you. Yeah. Yeah. You said it right. Yeah. Yeah. But everything related to this must be felt by the individual in the situation. Yeah. So we cannot in advance say how it's right for someone to react. We must sense it ourselves. Because we have a conscience, and your conscience tells you your conscience helps you to understand how to not take revenge, for example. Yeah. Okay. Yeah. To go against the will. Yeah, you can only stop someone from doing unto you what you do not want to be done. But that doesn't, when someone wants to do something bad to you, does not give you the right to do something bad to them. It only gives you the right to stop them from doing bad to you. Yeah. Okay. Yeah. That's it. You hear it. Yeah. Yeah. It's the right thing to do. I have no questions no more. Yeah. But, if the larger today's society, I create my own society because I do not see a clear way on how to fix today's larger society. That's why I create my own society from scratch, from nothing. I don't bring anything bad from today's society into my society. I start from zero. I start from only the agreement with my law. So, for example, in my society, we do not have any school because we do not have anything. In order to have something, we must decide to create it based on my law. And if we do not create something, then we have nothing. And that's why it's a good society, really, also, because it's better to have nothing than to have evil. Yeah, that's right. Yeah. Because The we have good, integrity and yeah. you have to be dignified. Yeah. Yeah. But if we were to change today's larger society so that it would be more like my society, then we would need to remove every individual who does not agree with my law from positions of power, so that they are not able to violate my law. So if we were to change today's society, then we would need to ask everyone, do you agree with my law or not? And then everyone who does not agree with the fact that each individual should rule over themselves, okay, we understand we assume that you are planning to rule over others, since you do not agree that each individual should rule over itself. Therefore, we cannot trust you. Therefore, you may not do anything in the society.
he cannot be. He is not allowed to stay. Yeah, he cannot do anything. He can only meditate in order to create better intentions, because he has evil intentions, so he cannot be trusted to do anything except to find himself. So he has lost himself, and he needs to find himself, and he cannot be allowed to do anything other than find himself. So he can attend meditation, but he cannot be given any role, any position of power, or any work. He cannot do any work for another being. He cannot participate because he cannot be trusted. So he must be excluded from every activity except self. He can attend treatment center and meditation center, and to receive help to find himself, because he has lost himself. Because anyone who wants to rule over others have lost himself. Yeah, that's right. But I do not currently see an easy way to remove everyone who does not agree with my law in today's larger society, to remove them from positions of power. I do not see currently how that can be done easily, and that's why I instead create my own society and invite to it. Because when I am not able to do one thing, then I do what I am able to do. So when I am unable to change today's society into my society, when I'm unable to see how I can easily do that, then I find out what can I easily do. I can create my own society. So that's why I create my own society and invite to it. And also today's larger society is destroying itself anyhow. So it doesn't need someone to destroy it. It's self-destructing, because it does not exclude evil. Any society which does not understand the knowledge of good and evil, which is my law, and any society which does not exclude that evil, then of course evil will be a part of it, and it will self-destruct because of it. Yeah. That's it. If you have the respect with other people, you should have a right to hurt others, and you should have to think everything that you are doing could be right or wrong with others. Can you speak closer to the microphone? It's a bit silent. I mean, if you have some respect with other people, all you have to do is to think what is right or wrong, in terms of if you're going to hurt other people, it's not the right thing to do. It's not good. Again, you must look at the definition of my law. If you want to know right from wrong, because the government can say that the virus is hurting people, and therefore, if you say that we should not hurt people, then the government can say, we should not hurt people, so therefore we should mandate vaccines because the virus is hurting people. You understand? So you must. I advise you to look at my law and the words that I have written, because you will not find the word
hurt in my law. And that is the reason for that. Because hurt is a subjective, relative word. The government can say something is hurtful, something is bad, this is good, this is bad, vaccine is good, virus is bad, for example. For example, government can say vaccine is not hurtful, virus is hurtful. And then if your law is that no one should hurt others, then you will agree with then the government will have your support, kind of, because if they define what is hurtful and you agree that what is hurtful should not be done, then you are giving the government the power. Yeah. So it doesn't matter if something is hurtful or not. This is what you must understand in order to understand my law, because according to my law, point 1.4, you are allowed to hurt yourself if you want to. And this is what sets you free from the government's narrative about what hurts you or not. Because whether something is hurtful to you or not is irrelevant according to my law. So this is why my law sets you free from the government's use of telling you what hurts you and what does not hurt you in order to rule over you. So if you believe that no one should hurt other beings, then that is not a good law, because anyone can redefine what is hurtful or not, and the government chooses to define as they please what is hurtful for people and not, and they use it to try to force people into doing what they want. Yeah. So please look at my law, and anytime you believe that something is right, please compare it to my law. And yeah, so that you will not go astray. Yeah. So yeah, I hope you understood what I explained. Yeah. Very much real. Yeah. Very well. So, for example, there is a saying which is "do no harm." Do no harm. So that is a law that many people believe is right, but if you compare it to my law, then you will see that do no harm does not give the individual the power to decide what is harmful or not for the individual. Do no harm just says do no harm. So that allows the government to decide what is harm, and when the government decides what is harmful and not, then do not harm will support that government to force people into whatever the government decides is not harmful. But when you read my law, you will see that it talks about the individual. So my law puts the power at the individual, regardless of what is harmful or not. If you read point 1.4, it says, "No one shall be prevented from doing what they want to themselves." So this is in direct opposition to the do no harm rule, because my law says that if you do want to hurt yourself, hurting yourself is something you do to yourself,
No one shall be prevented to do what they want to themselves. Therefore, you are allowed to hurt yourself. So if you understand my law, then it doesn't matter if the government says the virus harms you. If you follow my law, then my law sets you free from the slavery of the government, because my law says that you can call it harmful if you want. I don't care, because it's not relevant, because it's not in the law. The law says that you can do whatever you want with yourself. So whether it's harmful or not is irrelevant. So whether the government says that something is bad for you, it's irrelevant. If you want to do it to yourself, you can do it. And if the government says that something is good for you, it's irrelevant. If you don't want it, then the government has no right to force it upon you. So when you understand my law, and only what is mentioned in my law is relevant, so everything else is irrelevant. Everything else has no power. So what is harmful or not has no power, because harm is not mentioned in my law. Very good. Yeah. So what the government says has no power over those who understand and follow my law. Yeah. And that's why every advertisement which says that something is, this is good for you, this is bad for you, this is good for everyone, this is bad for everyone, when the government says something, or when the media says something, or when the advertisement says something, it's irrelevant, because each individual shall rule over itself. No one shall be prevented from doing what they want to do with themselves, and no one should be forced to do what they don't want to do. So it's irrelevant whether it's good or bad. So much of the brainwashing in today's large society is about people are believing the lie. They are told that something is good or bad, instead of checking with themselves. Do I decide it is good for me, or do I decide that it is bad for me? Then I have the power and I rule over myself. So when people see an advertisement telling them something is good, then that is the opposite of each individual feeling for himself whether something is good or bad. Then that advertisement is saying something is good for everyone, or something is bad for everyone. That's where the compulsion comes from. So when people stop believing that something is good for everyone or something is bad for everyone, when people understand that each individual must decide for themselves whether something is good or bad for me, and I can decide something other than you, and I can decide that something is good for me, and you can decide that the same thing is bad for you. When people understand that, then they are free from the lie that feeds the compulsion, the forcing. Yeah. That's good. So Very well understand. Yeah. So you will see people saying do no harm, and you will see people saying other things, but always compare what they say with my law, and then you will see the difference between my law and what they say, and then you will see what is wrong. Because if something is different than my law, then it's wrong. Yeah. You will see it for yourself when you investigate, by comparing my law with any other law. If there is a difference, then that difference is the evil. Yeah. Okay. You can check it for yourself. Yeah. Okay, I understand. Yeah.
No questions no more. Yeah. Yeah, that's how people are fooled, you know. People are fooled into believing that something is good, something is bad. Cigarettes is bad, then we must prevent everyone from taking it. Virus is bad, and then we can force everyone to take a vaccine. They are trying to persuade your mindset. Yeah, into the minds of believing, other people. yeah, into believing that something is good or bad in itself, when the truth is that each individual must decide for himself what is good or bad for me. And that truth is understood through my law. Yeah. Because my law says that each individual shall rule over itself. It does not say rule good or bad or cigarette or vaccine or virus or harm, or it does not give any examples. So it is on the principle level. Yeah. Okay. I understand. Yeah. I understand. Yeah. Good. So the next rules, I'm going to read it first before I will jot down all the things that I want to ask. Yeah. So that if ever I will forward to you. Yeah. Good. My questions, if there could be anything to arise. Yeah. Good. Yeah. Thank you so much. Yeah. Thank you so much. Yeah. Thank you for all the people there. Thank you so much. Thank you. I'd really appreciate all of you, and you're all very kind and very nice people. You too. We appreciate you too. Yeah. Thank you so much. I had a Thank wonderful you, day. and have a good night's sleep. Eventually. Thank you so much. Yeah. Yeah. Ja. Ja, det var veldig bra at det ble på engelsk, og at den energien og bevisstheten er utvekslet med Filippinene, Anders jorda. Og at energien ble veldig opplyst i bevisstheten. For at det ble... Ja, du fikk snakket veldig mye, og hun snakket om å ha den ønsket å utveksle og forstå, og hun har veldig god forståelse, hun var allerede der vi er, og har lett for å forstå det. Så det forsterker en veldig god energi da, inn i bevisstheten. Så det er sånn gledesfylt energi. Jeg kjente at det var sånn, energien lå her, men at den åpnes. Man opplever det. Ja, jeg kjenner det også når du sier det. Det er viktig. Det er viktig, det er egentlig veldig stort at det skjer. Ja, det er det. Fantastisk at det er en connection, og at det her har vært muligheten. Og det kjennes også bra å være en del av det, men lytt bare er til steds, og lytt så bare forsterk det. Ja, det som bor i meg, eller den er da. Min bevissthet da. Det skal bli forsterket og enda tydeligere, sånn at alt det som ble berørt her nå. Ja, det er veldig fint. Hjertet vår.
Ja. Jeg skjønner trøndersk, så. Det bra. Hvor du I landet ditt da? Jeg bor på Lørenskog. Okay. Jeg bor på Lørenskog. Ja da. Så men jeg ser at vi 2 på en måte registrert på her, og så hører jeg I hvert fall 3 til. Ja, jeg 4. Nemlig. Så, hei til publiken, liksom, ja. Hei, hei. Dere kjenner tydeligvis hverandre fra før. Ja. Ja, det kombinert fysisk og på nett. Ja, det egentlig best det fysisk da, men ja. Ja, det litt langt. Etter mye på nett da. Men de så anonyme, de 2 andre da. Ja. Oi. Du har nettopp gått over til norsk da. Var det for vanskelig nå, ja? Ja, dere kan hilse hvis dere vil da. Hei, hei. Har dere lyst til å se oss? Så kan dere det også. Må jo ikke se folk da, men det hyggelig å ha et navn, eller noen man tenker. Ja, kanskje. Ja. Ja, det første gangen du med på møtene her, ikke det? På ditt møte, ja. Ja. Nå har jeg jo fulgt deg en stund da, på det du legger ut og skriver og sånn, kommentert litt og kanskje, ja, ditt ord. Så jeg må bare istemme det du fikk av komplimenter for hvordan du svarte, og ja, svarte godt. Hva sa du? Jeg må istemme det de andre han sa på hvordan du svarte, hun Gwen der. Ja. Det noe du lurer på, eller skal vi bare snakke? Nei, jeg har vel lest og ikke noe annet enn på hva du sier, fått konfirmert det jeg tenker. Da ser vi hva som dukker opp. Har du vennekrets å snakke med om sånne saker som her? Ja, altså man har jo da I løpet av det siste året eller noe litt, jeg har kanskje fått bytta ut en del. Altså ikke bytta ut, men hatt måttet søke opp andre, for det så slitsomt. Ofte å få det der stygge du gal-blikket som man får. Og så jobber jeg et sted som ja, det kommer jo opp litt her også, men når man jobber på sånn utdanningsinstitusjoner og sånn, så man jo på en måte pålagt å være litt del av det der. Vi skal jo liksom oppdra folk. Og når det til I forhold til de regler som vi blir pålagt som åpenbart helt over styr, så det litt vondt. Det må jeg si, å være del av det I hverdagen, det det. Så, og hvis jeg prøver å modifisere og snike inn da, litt, på en måte, men det alt jeg kan gjøre. Ellers så må jeg bare slutte, på en måte. Jeg har jobbet I smittevernsteamet, hallo.
Det er galskap, ikke sant? Men det som er litt morsomt, fordi jeg jobber i voksenopplæringa, og det er påfallende mange der som skjønner mer enn det vi nordmenn gjør. Altså, nordmenn er så flinke. Vi er så lydige og så flinke, og vi etterlever alle regler, vi. Hopp, Karoline, hopp. Og det gjør vi. Ja da. Uten å styre. Ja, men det er sant. Og de ser på, særlig fra østblokkland og arabiske land, så ser de på oss som idioter. Faktisk. Mange voksne mennesker gjør det. Og lurer på om ikke vi stiller noen spørsmålstegn ved det. Og så, særlig da, der hvor jeg jobber, så er det sånn, da blir de ordentlig bekymret. Ledelsen. Godtar de ikke dette? Nei, vi må liksom opplære dem til de norske reglene. Har du ikke tatt vaksinen din? Og så har det vært sånn tiltak da, der. Så har de kommet fra vaksinesentrene til vår skole, det er voksenopplæring, for å tilby vaksine der. Gå på rom slik, og så gjør vi sånn. Og så vil ikke folk. Og de som ikke vil, de blir jo sett skrått på, og bekymringsmelding nærmest mellom lærerne og sånn. Og så står jeg der og skal liksom være en del av det. Det er ikke greit. Nei, men jeg må prøve å snike inn litt sånn innimellom det, ja, men og så videre, og så får jeg noe god respons også da. Det er jo bra. Men det er ganske påfallende, fordi, nei, som sagt, nordmenn er veldig lite kritiske. Vi stoler så iherdig på myndighetene at det er helt forferdelig. Jeg var til stede også for noen uker tilbake på, det var UNICEF som kalte inn til en sånn frokostmøte, hvor de skulle diskutere framgangen på vaksineprogrammet deres og sånn. Det var artig svære. Og da var vi 3 i kobber da, som, ja, av oss som ville blitt brent som hekser, eller noe, som var der. Og det som var litt interessant å se der, det var jo at, altså, de var sånn nykristne, kjempeglade over at de gjorde en viktig jobb. Med å reise ut og vaksinere alle, og det var liksom rart å se, på en måte. Fordi de var så innmari kjærlige og alt på det de holdt på med. Så jeg var glad at han ene, Eirik Værnes, jeg vet ikke om noen av dere kjenner han. Ingen gjør det, nei. Han jobber iherdig også, ja, er poet og, ja, uansett. Men som han bemerket det, altså, man kan jo på en måte ikke, det går litt på, altså, det er jo egenbestemmelse det også. Man kan ikke bli sint eller opprådd på det. De gjør dette her av ordentlig sånn kjærlighet til menneskeheten. Gjør det da. Det er litt rart å se på, synes jeg. Og når det kommer sånn ytringer fra en av de som, altså, det var jo til og med damen der som jobber frivillig for Gates programmet der, og hun har vært i Afghanistan og holdt på med vaksinasjon der nede. Og det som var så store spørsmål, og de var oppriktig bekymret, fordi at man skulle jo tro at i forhold til denne koronavaksinen, så var det de som var uutdannet som var skeptiske. Men det var ikke det, vet du. Det var leger og utdannet folk. Så de visste oppriktig talt ikke hvordan de skulle bemøte dette. Det var ganske artig å se, på en måte. Og da vi var 3 der, stilte et litt sånn kritisk spørsmål om hva de ville gjøre med bivirkninger og alt det som kom. Så var det ingen som kunne svare. Men da måtte de på en måte ta sin egen medisin i akta. Så da ble de veldig sånn, da skjønte de plutselig, de 3 der, de er sånne vaksineskeptikere. Så da ble de veldig sånn,
ja, men det skal vi nok sikkert finne svar på, så ja. Fordi de hadde akkurat forklart hvordan de skulle tilnærme seg denne massen med mennesker som ikke ville være med på dette. Og det skal de gjøre med å liksom bli venner med dem og snakke dem til fornuft. Og der satt vi. Ja, det var så morsomt. Jeg skulle ønske vi hadde hatt opptak av det. Jeg tror Eirik tok noe opptak, men han fikk ikke med seg alt da. Så, ja. Neida, men jeg har måttet søke opp, uten at jeg skal velte meg selv ut så sånt her, men dere kjenner åpenbart hverandre, så kan jeg prøve å presentere meg selv litt. Men jeg har liksom, kanskje de siste par årene, så har jeg ordentlig måttet erkjenne meg selv. For jeg er jo så flink. At det har vært kjempeflink, jeg. Så jeg har trodd at det var noe galt med meg, når jeg ikke har klart å ta an alle disse raritetene. Så jeg tenkte at nå er det noe galt med meg. Og så har jeg skjønt at det er jo ikke meg det er noe galt med. Så det har blitt en litt sånn god greie i den oppvåkningen. Det også. Og ja, det var derfor. Det var derfor jeg gikk derfra, ikke fiksa, det var ikke fordi jeg ikke var flink, men jeg klarte det ikke. Så ja, det å oppdage seg selv, og kjenne på sin egen sannhet, det har vært ganske stort for meg da. Men jeg har jo kranglet alltid. På lavt nivå da. Jeg måtte tåle PC, og nå trenger jeg ikke å tåle PC, for nå skjønner jeg at PC er feil. Det er godt. Så, kort sagt. Eller noe. Du nevnte kjærlighet, og der vil jeg jo nevne at press er jo ikke ekte kjærlighet. Nei. Så det er falsk kjærlighet de føler da. Siden de går med på å presse folk, så er det ikke ekte kjærlighet. Neida, det er sant. Men det merkelige lyset som kom fra sånne der helmelksreklamer fra en eller annen fjernverden eller noe, og de lyste hverandre i øynene med alt det som de syntes de gjorde riktig da. De var så flinke etter å følge de reglene. Så. Men det må jo på en måte de oppdage selv også. Må det ikke? Altså, det nytter jo ikke å hva var det du sa i forhold til jo, for de innvendingene du kommer med de er så lite klandrete på en måte, og det er kjempeviktig, fordi man kan jo komme til å bli forbannet når man bemøtes med, altså man kan ikke svare med samme mynt. Søren heller, noen var inne og tok noe som jeg hadde lagt ut, og jeg har blitt ordentlig trakassert i en gruppe. Og de har vært inne og hentet på Facebook. Vært inne og hentet bilder av meg og plukket opp opplysninger som ligger der. Og altså, det er ikke måte på, jeg skal ikke nevne, ja, det er noen grupper der. Og jeg meldte det til Facebook, og det er klart de gjør ikke noe med det. Gjør ikke det, så da måtte jeg bare kvele det med det jeg kunne da. Men, jeg har blitt lagt ut der jeg rapportert, men de gjorde ikke noe med det heller. Jeg fant ganske fort ut at det kveler seg selv, det innlegget, hvis ikke jeg gir det noe energi. Så hvis jeg bare lar være å svare, så finner de veldig kjapt noe annet de vil henge ut. Ja da, de gjør sikkert det, men når de har vært inne og plukket i min historikk og ser på bilder jeg har lagt ut for flere år siden, og plukker jobben min og sier at ja, der jobber hun, ja, stakkars de som, altså, ikke sant? Ja, nei, det er noe annet. Nei, det blir noe annet, ja. Det er trakassering. Det det burde kanskje vært politianmeldt, jeg vet ikke riktig, men Facebook-politiet tar jo ikke hen noen ting da, men det var helt, ja. Sånn er det. Men så var jeg også på et foredrag, Thomas Hegge, er kjent navn? Tror jeg Forening i 2030.
Ja, nei, uansett, men han nevnte det et tilfelle som, ja, vi har bare hørt på ham på et ganske godt foredrag, men at vi kom til å bli det alle sammen, hengt ut og trakassert på en måte, så jeg valgte jo grunnen å se på det på den måten også som han, ja, ikke fordi han sa det, men fordi det det riktige å gjøre, at da må vi egentlig bare være litt stolte, for da har vi har pirket litt på dem. Vi har forstyrret dem litt i hva de vil presentere oss, på en måte. Så da vi irriterende nok, på en måte, til at og det liker jeg å være. Jeg vil være litt irriterende på det. Sånn. Ja, de blir jo berørt, tydeligvis, da. Ja, de gjør jo det. De gjør det. Så kan noen andre snakke. Ja. Ja, så har jeg tråkket småsko i Trøndelag, da. Så det ikke, jeg har trønderslekt, da. Så, ja. Jeg ser jo på det spesielle med Norge at vi har et sterkt NRK som mange ser på som sannhet. Det ikke alle land på jorda som har et NRK. Det har vi her, da. Det veldig sterk negativ kraft i NRK. Vi har vel hatt, da kaller man det propaganda, man kaller det kveling av ytringsfrihet. Ja, det så det ikke noe ukjent det, men her kaller vi det bare en statskanal som skal formidle det riktige til alle for vår fordel, og det jo samme da. Men helt det samme, men det klarer vi ikke å oversette da. Uten å bli kalt for foliehatt. Sånn er det. Kamuflert. Jeg helt enig. De styrer jo alt. Ja. Siden har noe vi snakket om, så her et forslag. Jeg har skrevet noe gruppa mi som skal vi se på. Nei. Jeg har skrevet noe på gruppa som du likte. Det handler om forskjellen mellom sannheten og virkeligheten. For det det veldig mange som tar feil av. Og det fører til ondskap. Det jeg har skrevet at utifra mitt perspektiv ser jeg at mange tar feil av sannheten og virkeligheten. Og konsekvensen ondskap, det vil si brudd på min lov. Man må være bevisst den indre sannheten og oversette den til den ytre virkeligheten på en gyldig måte, for å kunne komme opp med et gyldig uttrykk for den indre sannheten i den ytre virkeligheten. Så har jeg noen eksempler da, for å skjønne hva jeg snakker om. Da. Den indre sannheten inkluderende, men det gyldige uttrykket for den indre sannheten i den ytre virkeligheten ekskluderende. Dere ser jo at jeg bygger jo samfunnet mitt ved å ekskludere, ikke ved å inkludere. Altså, jeg spør om du enig med loven min. I utgangspunktet så alt godt. Hvis vi fjerner alt, så har vi det godt. Så ondskap bare brudd på den godheten som vi allerede har i utgangspunktet. Så hvis du fjerner alt, så har du det godt i utgangspunktet.
Og jeg ekskluderer jo ondskap. Det sånn jeg sørger for at samfunnet godt. Ja. Så det jeg har skrevet da, det at den indre sannheten inkluderende, men det gyldige uttrykket for den indre sannheten i den ytre virkeligheten ekskluderende. Og det fordi det finnes bare godhet, sannhet og rettferdighet i det indre riket. Den indre sannheten altså ikke inkluderende overfor ondskap, falskhet og urettferdighet. Grunnen til at den indre sannheten føles 100% inkluderende, altså fordi det indre riket, hvor den indre sannheten bor, 100% god, 100% sann og 100% rettferdig. Den indre sannheten ikke inkluderende overfor ondskap, falskhet og urettferdighet. Jeg vet ikke om jeg forstår det, men det betyr at sånn som for eksempel i samfunnet her, når vi enige, så har jo ikke vi noe krangling. Vi driver jo ikke å krangle, for eksempel, fordi vi jo enige. Det betyr jo ikke at hvis vi går utenfor samfunnet her, at vi da ikke krangler. Altså, det har jo noe med miljøet her å gjøre. Det har ikke noe med oss å gjøre. Eller altså, poenget mitt jo at det lett å være inkluderende når du i et miljø hvor det ikke finnes noe ondskap, ikke finnes noe urettferdighet, ikke finnes noe falskhet. Det klart at du da 100% inkluderende. Det betyr ikke at du inkluderende overfor falskhet eller ondskap eller godhet. Men når folk kjenner inni seg, så kan de kjenne 100% inkluderende. For den indre sannheten bor i det indre riket, da, hvor det ikke finnes noe ondskap. Så vi inkluderende i det indre riket, men det ikke fordi vi inkluderende overfor ondskap, det fordi det ikke finnes noe ondskap. Ja. Sammen med falskhet og urettferdighet. Så når vi i dualiteten i det ytre riket, hvor det finnes falskhet og ondskap og urettferdighet, så da vi ikke tro mot oss selv ved å være inkluderende overalt lenger. For her det noe annet enn det som i det indre. Så for å være oss selv i det ytre, sånn som vi i det indre, så kan vi ikke være 100% inkluderende i det ytre. Da vi ekskluderende i det ytre, overfor det som ikke sant, overfor det som ikke i det indre. Ja. Så det jo sånn da at det jo en sånn fallgruve da, siden man kan kjenne inni seg, og så kjenner man at sannheten inkluderende, men hvis man på en måte ikke skjønner hvorfor det kjennes sånn, og hvis man ikke bruker dømmekraften og dømmer ondskap og urettferdighet og falskhet som det så kan man liksom ta feil. Så man må liksom oversette fra den indre sannheten til den ytre virkeligheten for å få et gyldig uttrykk. Så 100% inkluderende overfor sannhet og godhet og rettferdighet oversettes til inkluderende overfor godhet og sannhet og rettferdighet, men ekskluderende overfor falskhet og urettferdighet og ondskap. Og det som det samme da. Var det forståelig? Forstår jo litt av det. Forstår jo litt av det. Ja. Jeg kan si det slik at hvis vi fer til det indre riket, der jeg kommer fra,
så vil det ikke si at jeg ekskluderer noen som helst. Men jeg gjør det samme for det. Grunnen til at jeg ikke ekskluderer noen der fordi alle enige. Inni seg. Men det ikke alle som bevisst i det ytre. Så det ikke alle som enige i det ytre. Så den ekskluderer. Men jeg gjør det samme. Men hvis du ser på hva jeg gjør i det indre, og hva jeg ser i det ytre, så kan det se forskjellig ut. Hvis du ikke skjønner det. Så uttrykket ser annerledes ut. Fordi det to forskjellige miljøer. Den ene bare sannhet. Da har jeg ikke noe grunn til å ekskludere noe. I det andre miljøet så har du falskhet og urettferdighet og ondskap, illusjoner. Der har vi en grunn til å ekskludere noe. Hva anbefaler du i hverdagen i forhold til det? Du har selv sagt at du har begynt å snakke på jobben. Ja. Dine saker. Ja. Du anbefaler det, sikkert. Nei, altså... For den som vil, ja. Ja, altså, jeg anbefaler jo å kjenne etter, og følge følelsen. Når følelsen min sa meg at jeg ikke burde snakke, så snakket jeg jo ikke. Nei. Jeg ventet jo inntil følelsen sa meg at nå kan jeg snakke. Da snakker jeg. Så fasiten å kjenne etter og følge følelsen. Fasiten aldri en bestemt gjerning. Hva gjerningen som rett for deg i hvert øyeblikk, det følelsen som forteller deg når du kjenner etter. For jeg kjent at når jeg ikke snakket, så kjente jeg at her ikke rom for å dele min bevissthet. Men så jeg la merke til det, og så kjente jeg på at det ikke var rom for det. Så jeg målte da om det var rom for det eller ikke. Og så plutselig en dag så kjente jeg, nå det rom for det. Det vil si at den var ikke tilstedeværende med sin ubevissthet da. I den sfæren som den felles sosiale bevisstheten i lunsjpausen. Den var ikke på. Den var av. Den var litt tilbakeholden. Ja, det var et fritt rom. Det var sånn åpent. Ja. Sånn hvis man spiller risk eller noe sånt spill med sånn kart, så hadde de ikke en person på alle områdene. Det var mye åpen, uttatt plass, uttatt land. Ja. Fritt land. Det var rom. Ja. Det var rom for å dele min bevissthet uten at den kunne gjøre noe med det, fordi den hadde en grense på sin involvement. Hva var det på norsk? Og involverende. Ja, den involverte seg ikke fullt. Og jeg motsatt. De hadde en grense på sin involvering i den felles sosiale lunsj. De slapp av da. Kan det være noen krise som har ført til at det blir annerledes? Det kan det være, for da tenker jeg en brann for eksempel etterpå. Da tenker jeg mer. Hvis det går gjennom en krise. Det kan det være, men det ikke nødvendig at det sånn. Det kan være. Men det ikke på grunn av krisen, men på hvordan de reagerer på krisen i så fall. Ved å på en måte kontemplere mer, reflektere mer, gå mer i seg selv, i stedet for å ta fellesplassene. Flytte fokus. Ja, flytte fokus mer innover. Da blir det mer levelig plass. Pluss mer gjenklang. Når man sier noe som i det indre, når de må fokusere innover, så vil det gi mer gjenklang. Når du deler noe som av det indre, enn når de fokuserer på noe ytre. Det indre det indre gir jo gjenklang med det indre. For at det ytre skal gi gjenklang med det indre, så må du jo gjøre magi. Og da må du jo binde det ytre til det indre.
Så det jeg forklarer egentlig du må forstå sannheten og kjenne den innenfra. Og da kommer du fram til sannheten som på en måte en algoritme eller en regel. Da skjønner du regelen. Du kan ikke skjønne sannheten ved å observere utenfra hva som foregår. For da skjer det jo for eksempel i det indre, som jeg sa, at jeg slipper inn alle. Og så skjer det her i det ytre at jeg aldeles ikke slipper inn alle. Så liksom hvis du bare ser utenfra, observerer hva jeg gjør, vil du ikke kjenne sannheten. Hverken i det indre eller det ytre. Du kan bare kjenne sannheten innenfra ved å kjenne etter. Ja. Da finner du ut hva jeg egentlig holder på med. Ja. Det at jeg inkluderer sannhet, godhet og rettferdighet. Så ekskluderer jeg falskhet, ondskap og urettferdighet. Det gjør jeg i begge riker. Ja. Overalt. At det ser annerledes ut har jo noe med hva som finnes i det riket. Det ikke noe ondskap eller urettferdighet eller falskhet å ekskludere, så det ikke noe å ekskludere. Men jeg gjør det samme for det. Det det som jeg har snakket med noen som ikke har skjønt det. Og det at ikke sant, den enheten der, og så det dualiteten der, og så det vanskelig å forstå hvis du ikke klarer å kjenne det, ha den indre forståelsen med utover. I det der så blir det sånn krasj, for da tror du at du må omfavne alt for at dualiteten, det den ytre verden da. Vi der, og da må man omfavne alt da. Men det blir som du sier da, at det var derfor jeg ble veldig glad når du forklarte, altså når du skrev det og tydeliggjorde og synliggjorde det, sånn at det går an å lese det og kjenne på det hvis det går an. Ja, jeg kjente at det kom til å bli det når jeg skrev det. For det mye enklere for deg å forklare hvis det står hva det for meg å forklare tydelig til noen. Når vi kan si hva jeg kjenner, så kan jeg ikke nødvendigvis å forklare det, men jeg forklarer så godt jeg kan ut ifra meg, og så blir det noe andre må jo bare kjenne etter og hente sin forståelse ut ifra der nede, og hva jeg i stand til også. Men det var veldig bra da. For jeg skjønner også at ikke vi nødvendigvis skjønner alt med en gang, eller at ikke vi klarer å møtes til indre og ytre forståelsen. Så det var Sikkert. Jeg synes det er veldig bra. Et annet eksempel på det jo for eksempel sånn som magi da. Tyngdekraften fungerer jo bare sånn som den gjør, med mindre vi velger noe annet. Så det betyr at du kan ikke finne ut hva som egentlig fungerer ved å observere utenfra. Hvis du kjenner inni deg, så skjønner du hva som går an og ikke, uavhengig av hva du observerer utenfra. Og da hindrer du ikke deg selv fra å finne ut hvordan du kan gjøre det. Det et annet eksempel. Og det som er så bra med ungene, de har det der, og så ber vi, det har jeg kjent selv da, at som voksen så har jeg hatt begrensninger, mens ungene, de har trua på seg selv, og det er for at de kjenner og har den forbindelsen med å kjenne, og så fungerer de ut ifra det. I større grad har jeg kunnet observert da, og så har jeg nå, i hvert fall når jeg har vært bevisst, så har jeg kjent min egen begrensning, men anerkjent på en måte det de er bevisst på å kjenne da, så de føler seg selv i hvert fall. At ikke min begrensning skal bli deres begrensning. Men det er det er veldig sånn tydelig med unger, føler jeg, i forhold til voksne unger da. Den kontrasten der. At vi har
tatt til oss mye mer begrensninger på veien. Som gjør, sånn opplever jeg det i hvert fall. Ja, det sånn. At det må det må mer sånn, fristille det da. Fri seg fra begrensningene, hvis man vil da. Og så se på ungene som fri til å føle det de kjenner, og den vissheten de har, den forbindelsen de har innenfra. Ja, se på ungene og gjøre som dem. Ja. Bli som barn. Ja. Så vi og har vår rolle, men de kommer inn og bringer noe som det en utveksling der. Så vi skal huske eller se dem for det de egentlig da. Og så kjenner vi igjen det i oss selv da, når vi ser dem som de egentlig Så viser de oss hvem vi egentlig også da. Det som vi ikke husker på, eller det som vi har liksom sett igjen når vi 6 år eller 10 år eller noe. Det som stoppet der. Det blir berørt det oss da. Perfekt. Det gjør det jo litt vanskelig da. Det går jo på en måte ut på at folk ikke skjønner at de har kommet til et nytt og annerledes rike. Det blir jo som at folk tror de fortsatt i det indre riket da, når de kjenner den følelsen da. Og at den inkluderende, for eksempel. Og så hvis de da anvender den følelsen i det ytre, så blir det feil. Da inkluderer de jo alt. Men hvis de skjønner at nå ikke jeg der lenger, nå jeg her. Ok, men da må jeg begynne å sammenligne det ytre med det indre. Da finner du ut at det her vi har ikke jeg i det indre. Så da det her falskt og urett og galt og ondt. For det som i det indre sant og rett og godt. Så da skiller man mellom det som da ekskluderer man da. Det også det dømming. Ja, det dømmekraften stemmer. Jeg husker at det har med høyt bevisstheter som du har hatt med deg, og dermed så skjønner du ikke at det du kjenner det sanne og rette. Altså har ikke noe finne en bli voksen og forstår mer egentlig. Så vet ikke, når jeg var unge, så visste ikke det der at de kommer fra en annen plass. Jeg trodde at det var det som var, og så det alt sånn, altså kjente jeg at det var et resonemang, eller den, vel om verden var litt smal egentlig, på den tiden så var det ganske mye som krasjet på en måte. Som ikke, og så skjønner du at i hvert fall du skjønner mye, og så bare skjønner du, det blir jo litt som hun sier at hun trodde at det var noe gærent med. Ikke sant? Det det samme egentlig. Og så tror du at her virkeligheten sånn det og sånn, og så må du bare tilpasse deg og innrette deg, og så det jo ikke noe hvis ikke man skjønner at man må føle seg selv, så kan man gjøre til en viss grad, det mer sånn føle at han kjenner hva man egentlig og hva som sin sannhet, om jeg kan si sånn. Hva som sant i det indre. Men det ikke han lever nå livet sitt i denne verden her da, uten å ha jeg har ikke den dømmekraften, jeg skjønte det, men i likevel så blir det der snill pike-syndromet, at du tror den indre godheten skal være med ut at det som det rette, og at omfavne hele verden så lenge at det ikke eller på et eller annet vis så det blir ikke utøvet på den sanne måten da så det skal ikke forskjell på hva som skjer i livet vårt og hva vi en del av, og
ja, hvordan vi blir prøvd på det der da, men er jo ting stort sett at du har det bra, eller at det er greit, og det ikke er for mye urett eller gærent, liksom, så det er kanskje ikke kontrasten, det viser ikke det heller da. Eller, ja, den, jeg vet ikke, det med å ekskludere i denne verden da. Han må få en sånn oppvåkning, indre bevissthetsoppvåkning da, som samsvar, altså som er den du identifiserer deg med og skjønner at du er. Altså han må komme dit da. Eller være, ja. Ja, men også, vet ikke det du har identifisert deg med at du er, eller før da. Ja, ikke det en lytter i seg selv da. At man underskrev det da. Da må den komme tilbake da, for å bli i stand til å ta med seg det. Så det er et skifte der da, fra, ja det blir akkurat som om det står 50-50 da, den verden, og så blir det hva nær da, og ja, den identifiseringen, og hva nær du bevisstheten din med, og lært ekspandere da. Og realisere da. Og så ha den forståelsen at du gjør ikke noe gærent fordi om du er bevisst og faktisk bruker den indre dømmekraften der, om du blir foret med ytre propaganda på hva som er rett og gærent og bla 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 bla. For det er det der som er den ytre verden. Må snakke videre. Ja. Hvordan har dere opplevd det å ha med den dømmekraften ut? Har dere vært sterk på det? Nei, det går litt sånn frem og tilbake, det gjør det. Det må jeg bare innrømme at jeg klarer ikke å være til stede hele tiden. Men jeg føler at det er en øvelsessak da. At dess lenger du holder på med det her, å snakke om ditt indre, dess lettere å ta det med seg ut. Men når det kommer sterke mennesker og feie over deg, og snakke over deg, så er man fort et offer for dine traumer som du har med deg fra barndom eller tidligere liv. Men da er det jo noe som man må frigjøre seg fra da. Så det som skifter der, at den fristiller nå sånn at det blir den indre, sanne bevisstheten får plass da. Ja, i etterkant så får jeg jo det. Når jeg har jobbet meg fri fra noe gruft da, så får jeg den indre viten da. At jeg lever ut den. Hvis det er det du snakker om da. Ja, det er sikkert det samme. Jeg kaller det den bevisstheten da, egentlig. Ja, det er jo en bevissthet. Men det er den indre, den kommer jo fra det. Bare bruk forskjellige ord. Ja, det har jeg jo forstått at den viten blir forsterket i det indre, at det blir sterk å stå mot det ytre som er dualiteten. Ja, det blir lettere og lettere for dess lengre tiden går, og jeg er med på sånn gruppe som det her, og at vi kan snakke og meditere, og møter min likesinnede, så er det lettere å være i enigheten. Også når man går ut i dualitet. Men jeg har noen glipp. Fremdeles. Hvor jeg faller igjennom da, men det er en øvelsessak. Men jeg har også, når jeg faller igjennom, så er det et eller annet ifra
systemet mitt da, som husker fra tidligere, da, som hemmer meg i å være i enigheten, for da er det noe gruff, som man bruker å kalle det, som bare kommer til overflaten, da, som jeg trenger å gi slipp på. Og det gjør jeg jo på forskjellige måter. Og nå har jeg fått frigitt det, og så er jeg tilbake i enigheten igjen. Og så er verden lykkelig en god stund, og så kommer det en ny gruff. Men jeg blir bedre og bedre på det. Og gruffene blir jo mindre og mindre. Jeg skjønner jo gangen i det etter hvert. Hvis det var forståelig. Ja. Jeg vil si at det å bli stilt, at man stiller spørsmål med ting, da. Det gjør også at man blir utfordret til å stå i sin sannhet. Fordi man kan skjønne hvor vi er litt på forskjellige plasser, så er det at vi forstår ulikt. Så ja, det er om man blir drugget inn i andre sett, eller om man klarer å stå i sitt eget. Og så er det noen ganger så er det jo, har jeg funnet ut at det er lurt å bare ikke involvere seg i dualitet. Nei, det er jo det, så, ja, at man ikke gjør det, men det kan jo også være at det er en del av det noen ganger opplever. Men at selv om ikke, ja, det der da, at hvis du identifiserer deg med dualitetsverden, så er det, men hvis du identifiserer deg med enheten, hvis jeg gjør det da, bevisst på det og velge det, og kjenne at det er noe min sannhet, eller om jeg kjenner dualitetsverden, så trenger ikke jeg å gå inn i dualiteten fordi om andre er der. Men det kan stå i min enhet da. Og at det blir mer det som er ja, å kjenne at jeg kan gjøre det da. Men, eller å registrere hva utspilles, hva skjer, hva utveksling er det. Men ja, så det føler jeg kanskje har vært litt sånn at det er en greie da, at å være bevisst kjenne sin, hva du kaller viten da, hva jeg kaller sannhet eller bevissthet, hvor jeg selv står hen. Og at det er greit også. Det er ikke, jeg føler ikke at det er noe ondt for det, så det er ikke noe, det er ikke på den måten. Det er bare at ja. Flere og flere voksne opp da. Også det som det du beskrev der da med indre og ytre verden og synliggjør det. Og skape den forståelsen. Eller at det da er mulig å bli berørt av det, egentlig. Jeg lurer på indre viten og sannhet. Er det to forskjellige ting? Er det samme? Det er det samme. Fordi jeg føler det som en indre viten. Ja. Når du har kontakt med sannheten, så skjønner du, da vet du. Ja. Både kjenner den, og så kan jeg kjenne den igjen når jeg hører den. Ja, det er det samme. Det er det som er sannhet, da. Ja, og magi. Det er liksom menneskesinnet som fragmenterer. Så derfor så har vi
såkalt flere ting som det samme. Ja. Så i det ytre så det liksom flere ting. Men i det indre så det samme. Ja. Men det gir oss den fordelen i det ytre at hvis vi sliter med en av dem, så kan vi bare bruke en annen av dem. Så hvis vi kjenner de såkalte ulike delene som egentlig det samme, så kan vi spille på dem da. Litt som på piano da. Altså vi kan, og litt som å gå, ved å veksle mellom høyre og venstre fot. Så kan vi liksom gjøre det du kan med den. Fikk du ikke til det mer? Ok, da tar vi den da. Gjør det du kan med den. Da kan jeg 2 ting. Ja. Får det an å si at du blir belønnet hvis du kommer frem dit. Som har vist. Du bruker kosmos noen ganger, vet ikke? Ja, kommer frem til sannhet. Ja, man blir belønning, ja. Ja. Det fint, ja. Ja. Ja, det bare bra med det, ja. Ja. Det da magiske ting begynner å skje. Ja. Jeg vet ikke om jeg kaller det belønning, men ja. Det jo godt. Ja. Grunnen til at jeg litt skeptisk til ordet belønning at det også blir brukt i manipulasjonssammenheng. Ja. Sånn at folk får belønning for å få dem til å gjøre ting. Men det ikke sånn. Nei. Men det jo belønning i seg selv. Ja. Kosmisk belønning. Ja, det det. Det godhet, da. Ja, nettopp. Det godhet. Sannhet godhet. Godhet kommer fra sannhet. Sannheten godhetens kilde, da, som jeg bruker å si. Så godhet kommer fra sannhet. Mens ondskap kommer fra løgn, troen på løgn. For eksempel troen på at noen har rett til å bestemme over andre. At noen har rett til å bestemme over andre en tro og en løgn. Og dem som tror på det tvingere. Hvis de ikke hadde trodd på løgnen, så hadde de ikke vært tvingere. Hvis de hadde kjent sannheten, så hadde de ikke trodd på løgnen. Det har jo det hele tatt ikke vært tema før i mitt liv. Da. De ordene og de setningene, det har aldri vært tema. Så bruker man litt forskjellige ord, så man må jo bare snakke til man forstår. Sannheter og årsaken. Ja. Så jo greit at du bruker dine ord og gir mine. Ser for meg besteforeldrene mine hvis jeg møtte opp dem og så sa jeg, vet du hva sannhet er? Så ser jeg for meg, det var ikke mer da. Men det kan hende de bruker andre ord. Ja, hvis du begynner å spørre dem... De har jo et hjerte, det er sant. De har jo et hjerte. Ja, hvis du begynner å spørre dem for eksempel om de flyr når de sover og drømmer, for eksempel. Og så begynner du å spørre dem om hvordan det føles. Og så begynner du å spørre dem om de har gjensett den samme følelsen i våken tilstand. Og så spør de om hva de har fått til å bruke den til. Og da kan de svare at for eksempel at det ga dem sikker viten. For eksempel. Da kan du si, ja, det sånn. Så går det an å nøste seg frem til sannheten. Og så når man har kommet frem, så peker man og sier, det sannheten. Noen sa det noe. Ja, nettopp. Så føltes det egentlig som at før da, når jeg vokste opp da, så var det som at verden ikke var virkelig, eller hvordan jeg skal beskrive det, at det var ikke noe som egentlig var
som du har forbindelse med nesten, som var, ja, det var egentlig det vi snakker om som sannhet her, ikke sant? Men at da har ikke det begrepet der, men det bare opplevelsen av det var som at det var ingen møter med noen som var nesten ikke sann eller ekte, bare overfladisk og bare gjøre, og vi bare er her, opplevde det som at de bare var her. Nesten fremmed. Ja, det var sånn, jeg trodde jo det at de var sikkert adoptert eller et eller annet, jeg trodde ikke at foreldrene mine var foreldrene mine. Ja, tenk noe det også. Og jeg ville ikke ha det navnet mitt og ikke fornøyd med, og kan ikke være, sånn, det var jeg sikker på. At det var som at det var sånn veldig fjernt alt rundt meg, sånn når vi begynte på skolen, og det var som at det var sånn uvirkelig, det bare... Men det var så, kanskje, ja, det var som at det ikke var her, at det var veldig vanskelig å forholde seg til det som, ja, ha tilstedeværelse, ha ordentlig forbindelse og utveksling. Det var ikke en utveksling på ekte, det var bare sånn overfladisk, og så skal du lære dere, og så, nei, og så skjønner ikke det her. Så sa de sånn, og så skjønner jeg ikke noe fortsatt, og så er du der bare, og så får du vondt i hugget, og så får du vondt i nakken og skuldrene, og ja. For det blir det som skjer da, for det er ikke noe, det blir som en falsk godhet egentlig. Det utspilles som at det skulle være godt, men så var det egentlig ikke noe godt. Da visste jeg ikke det, eller skjønte ikke det, men jeg kan erindre når jeg ser meg selv som barn da, at det var som en sånn uvirkelig verden som jeg var til. Det er jo det der. Ja. Så da så du sånn som det egentlig er. Ja. Og så var jeg jo, ettersom jeg ikke var sånn veldig sosial, ellers så var jeg veldig bare meg selv egentlig. Og hadde onkelen min som gjorde sånn, når mamma kjeftet på meg eller var sur eller så gjorde sånn, og så kunne jeg få gå på loftet og sette på pulten hans, og så ordnet vi sånn korthus og spilt Olsen eller noe sånt da. Så han reddet meg liksom fra... ubalansene rundt meg da, innimellom. Så for han så meg, det tror jeg han så meg. Og han skjønte på et eller annet vis. Nå må du trykke på et eller annet, så blir det mørkt snart. Så? Eller så blir det mørkt snart. Ja, ok. Så det, men så når du blir gamlere da, så får du noen venner, eller du må jo bevege deg i livet på et eller annet vis da. Eller det skjer ting rundt deg som gjør at søsteren min fikk barn, for eksempel. Da fikk jeg lov til å ordne med niesa mi, ikke sant? Jeg fikk full tillit, jeg var 9 år, men jeg fikk gjøre alt liksom, som jeg kunne hjelpe med. Så da ble det egentlig noe mer mening da. Da ble det noe levende connection til noe som var meningsfullt da. Det er egentlig det første jeg kan huske på, som kanskje var ekte mening, om jeg kan si det sånn. Det at hun fikk barn, og det var en baby som jeg kunne få gi omsorg og kjærlighet til å ordne med. Ble det noe levende da. For meg da. Ja, som betydde noen ting. Ellers så var verden veldig sånn fjern, vil jeg si. Og så har ikke den, du var jo der at du husset på det, så du fikk til å gjøre så mye sånn smarte ting da. Men jeg var ikke der sånn, hva er ikke den erindringen som barn? Mottiltak, som jeg kaller det. Ja, nå har jeg ikke det da. Så jeg husker jo på at foreldrene mine var snill eller sånn, men det var veldig... Før i tiden så var det jo veldig lite da. De bare gjorde jo sett og holdt på med sett. Det var viktigere alt det gjørende enn menneskelige relasjoner. Så ja, den connection da. Så jeg visste at mora mi var god. Jeg visste at jeg har egentlig kjærlighet. Men samtidig så synes jeg hun var dum. Det jeg observerte det så da, så jeg da. Ikke er å gjøre enn å være. Ja. Ja. Og så opplevde jeg at faren min har en større forståelse
på et eller annet, som egentlig kanskje mora mi burde ha forstått, men som jeg ikke forstod. Men da erfarte jeg at han så meg da, eller skjønt, liksom, steppa inn da, og så jeg forstod, og tenkte litt lenger, liksom. Så det var jo fint da, men det var jo sånn unntaksvis at det var en sånn connection da. Og det gjør jo også at liksom i forhold til at hvis du snakker med dine foreldre eller besteforeldre om sannhet eller noen sånne ting, det har ikke vært noen arena å utveksle på, eller noen møteplass der det som barn, eller samme hvor vi har vært hen på veien, da finner en selv, våkne opp og blir bevisst på meg hvem en og får den oppvåkningen, og vet da, og skille mellom verdenene da. Da først kan du få der relasjonene eller utvekslinger og ektheter da, som en egentlig vil ha hele livet da. Og det er også derfor at man skjønner hva som egentlig det at man har med seg det som barn da. Det at man vet da, fordi om ikke man er bevisst på at det er det som er sannheten, så er det at man vet, bare sånn i forhold til naturen, du skjønner at det er ekte samsvar, man vet hva som er sant og ekte, man vet hvordan det egentlig kan være, man vet at det egentlig bare er godhet, og så skjønner du ikke det ondskapen. Det skjønner man underveis at man ikke skjønner at det er en krasj der. At man observerer og ser at verden er ikke god. Det er så mye som krasj der med det som man vet egentlig er rett og godt da, og sant. Og så og så lever vi det her livene for oss, og så gjør vi så godt vi kan, men det er fortsatt veldig mye i verden da, så det er fortsatt veldig mye som ikke er bra, og det blir alle erfaringer som fortsatt foregår, men som vi har våknet opp og forstår at vi skal ikke lett invadere oss da. Men så og så har du alle energiavtrykkene. Jeg tror at jeg tok inn det når jeg var barn. At det var på det planet. At jeg var redd for krig. Og alt sånt ondskap da. Og uten at jeg forstod noe mer eller noe bedre da. Men, så det er fint å vekste etter på seg og åpne opp, og så kom hit vi er i dag da. At vi kan kjenne på at vi kan kjenne og vite og være bevisst da. Og ha den skillnevnen. Du har egentlig vært våken hele tiden. Ja, på et vis så har jeg nå hatt den våkenheten i meg, men jeg har ikke Du har ikke skjønt det? Har ikke skjønt forskjellene eller verdenene da. At jeg ikke har ikke skjønt at det ikke skal være en verden. Ja, vi har jo makt til å gjøre det til en verden. Det er jo når vi, som du sier, agerer utifra det indre riket og står der da. Og handler derifra. Da blir det jo magi. Da blir jo det ytre lik det indre. Så det har vært ideelt hvis vi klarte å fungere fra det indre, fra vi kommer hit og får den utvekslingen og alt vi gjør der. Og skaper den sannheten som mangler da. Skaper de ekte relasjonene der det mangler da. Så skaper den forbindelsene der det mangler, og skaper den ekte virkeligheten der den mangler. Det har vi makt til da. Det er det som er magi.
Det kan vi, ja. Det handler om makt. Så du så det sånn som det egentlig da. For det jo uvirkelig, det ikke egentlig virkelighet. Men vi har makt til å gjøre det virkelig. Da må vi bruke det som i oss. Ja, det å få til det, og overflom innenfra og ut da. Jeg kjente den energien var veldig sterk I kveld her nå. At det overflommet av hjertet mitt da. Når vi har utvekslet og snakket her, så var den veldig aktiv innenfra. Så det, og vend fra det og ikke bli styret, fortsatt I mønstrene og bli styret utenfra da, men lett det vekst frem og nær det da. At den, Og det kan vi gjøre ved å på en måte tviholde på det vi har inni oss, på tross av det som utenfor oss. Så vi står på en måte overfor et valg da. Når vi har en forskjell mellom den indre og den ytre verden. Hvis vi velger den indre verden, da, så har vi makt til å skape den ytre verden I den indre verdens bilde på en måte. Da blir liksom den ytre virkeligheten sammen mens fordi vi sammen. Og fordi vi sammen med den ytre virkeligheten, så vekker vi på en måte den ytre virkeligheten, og så blir denne sammen. Fordi vi tilstedeværende I den, men som oss selv, I det indre da. Det med viljen da. Si noe om det I det der nå. Kan du si noe om det? Viljen tenker jeg på lyst da. At du får lyst. Så at når du ser det uvirkelige og manglende forbindelsen, at du får lyst til å gjøre noe med det da. Det viljen da. Så som at jeg hoppet over hinder, og så fikk jeg ikke TV, så traff jeg stanga, og så fikk jeg vondt, og så fikk jeg sår. Da fikk jeg lyst til å klare det. Så viljen, kommer via lyst. Som jeg ser det. Hver gang jeg har gjort noe magisk bevisst, så det fordi jeg har fått lyst til å gjøre det. Men hvordan man får fram den listen? Det bare å fortsette å gjøre det når man og det der med leik, eller altså bevegelse, eller det noe med den gleden, altså nær den, eller interessen. Den interesse, men det den frekvensen eller energien som det innbefatter, eller som det springer ut ifra. Jeg kjente jo at nå hadde jeg ikke noe mye sånn magisk kraft, som jeg kaller det. Så da bare fant jeg på noe sprell for å få det igjen. Så det som du ser, å gjøre mer av det på en måte. Altså, det sånt inn til det. Det du rekker I livet som hørte på. Det var veldig morsomt. For han bryr seg jo ikke noe om det ytre og alt det der. Han står jo her, og så det jo, han utøver jo sin magi. Og så tullen da. Altså, man tar ting så seriøst. Sånn, da. Og da sånn eksempler, for jeg hørte et annet, lite klipp til et annet. Jeg tror det var, nei, det var ikke, da gjorde han noe sånn, eller han demonstrerte, men det var den samme mann som intervjuet. Og da gjorde han sånn eksempler, og så var det sånn tullegreier da. At altså, jeg husker ikke på hva det var, men det var sånn, da bare gjør du noe enda mer. Det litt sånn du sier, gjør rare ting. Det var egentlig det samme, det var veldig morsomt. Så det derfor liksom folk ugler seg og dømmer han litt, sant? For at han ikke tradisjonell, han føler ikke normen, men han bare seg selv og gjør
Altså, han har viten, så han trenger ikke å bry seg om der feike verden, da. Og det var veldig bra, da. Og så var det veldig bra det at han ble spurt og fortalt og snakket. Det var liksom jeg har ikke hørt på det før, men det var spennende interessant å se etter samsvaret sånn. Ja, så det der, ja, men det var det lurer på seg at det som blir presentert, og jeg har ikke gått noe inn og vet ikke noe, derfor så har jeg ikke visst om noen ting. Men så var det veldig godt at det kom et sånn innspill på et sånn innlegg som var ordentlig, da. På et intervju, da. Som synliggjorde det vi interessert i, opptatt av samme planer, da. Gjerne sannheten. Ja. Jeg har delt det på Facebook også. Men jeg kan sende det. Jeg synes det var litt bra. Send meg link til hvor skal jeg skjønne det. Så jeg kan gjøre det. Ja, det vil jeg gjerne se flere som sier så rare ting, noe som jeg vet hva jeg skal se etter, da. Fordi du har fortalt meg det. Så det hjelper jo det. Det hjelper jo oss en del hverandres rare påfunn. Det gir jo inspirasjon. Det var sånn, det var derfor jeg synes det var artig å se det, for det var ikke bare sånn seriøst sånn, men det var jo, han fikk spørsmål, da, så svarer han på det jeg fortalte, og så kom det fram det der med ikke ta ting så seriøst, for at vi dom oss ned med der pliktene og ansvaret og der tyngden, og så letten det, og egentlig bare å være oss selv, da, være litt crazy. Så han minner meg egentlig på hvordan det når jeg selv sånn, da, at jeg bare føler meg selv enda mer, da. Så han minner meg egentlig på det. Super. Og det minner meg også på, datteren min går sånn klær og sier, nå kler seg så rart, og så tenker jeg, men nå bare sier selv, tørs å ikke match buks og skjort, for eksempel, hun brukte like, eller, og det akkurat det der egentlig også. Og bare føle seg selv, ikke henge seg opp i det ytre. Du kan spørre, men så sier jeg, det går helt fint. Fargene trenger ikke å matche. Hvis du føler at det godt, så det greit. Det kult. Så det gjør jo noe som rart på en måte. Helt enig. Det det samme. Man må skille seg litt og være litt rar. Og derfor jeg tok sånn spennende i håret i dag. Klart inspirert. Så bra. Kjempebra. Skal jeg finne på noe selv? Skal jeg hjem og finne på noe, jo? Da. Det var rart du også. Ja, det klarer du sikkert. Du jo litt rar du også. God tro. Det jo rart i går. Skarp opptak. Det oppmuntrende. Hvis du vil fortelle om den nå, så kan jeg ta en pause i opptak. Hvis du har lyst til det. Kan jeg rette litt. Skal jeg nevne noen flere eksempler? Og det jeg skrev, hvis dere vil snakke mer om det. Forskjellen mellom linje og ytre.
Vil du det? Jeg tar et eksempel. Ok. Ja. I det indre så finnes det ikke noe urett. Så det går ikke. Så i det indre så kan man kjenne at rett makt, og makt rett. For det finnes jo ikke noe urett i det indre. Mens i det ytre så finnes det jo urett. Så da stemmer det ikke i det ytre at makt rett. Rett makt. Men makt ikke nødvendigvis rett i det ytre. Men i det indre så både makt rett og rett makt. Så det en forskjell da. Så hvis man bare kjenner at makt rett. Fordi det føles sånn. Fordi det sånn i det indre da. Fordi det finnes ikke noe urett makt i det indre. Hvis man bare føler det, så ikke skiller mellom det indre og det ytre. Så hvis man oppfører seg som om det sånn i det ytre da, så blir det jo gærent. Så jeg mener eller tror eller føler eller et eller annet tenker eller et eller annet at på en måte ideen om den sterkestes rett da, i det ytre da, som troen på en løgn da, som at makt rett da. Jeg tror at den på en måte kommer fra det her da. Noen som føler hvordan det i det indre, men som ikke skiller mellom det indre og det ytre da. Og som derfor antar at sånn det i det ytre også da. Det de observerer i det indre da, at det regelen da. Det forståelig. Men at den indre makten av den kjennelsen av det som tar med det ytre, at den misbruken av makt, at det det som den misforståelsen. Ja, at de ikke skiller mellom det indre og det ytre. Ja. Altså og tar med den indre makten ut og utøver den. Eller... Ja, følelsen av at makt rett da. Og anvendelsen av den følelsen i det ytre da. Uten å skille mellom hva slags makt det. Fordi i det indre finnes det bare god makt, mens i det ytre finnes det dårlig makt. Så det mener at det blir en misbruk av makt i det ytre, hvis du ikke skiller på og forstår forskjellen der. Men samtidig så, når du sa det med indre, så egentlig når vi står i vår indre kraft i sannhet da, så har vi mer makt enn det tilsynelatende i det ytre da, når vi fungerer herifra. Ja, for de fungerer ikke innenfra. Nei, hvis de hadde gjort det, så hadde det gått bra. Det blir utøvd i den ytre verden, og det derfor det manipulasjon, og at det sånn, at det på det viset. Det fordi at det kommer ikke innenfra, for det har bare vært godt. Ja, nettopp. Og det det som poenget til oss egentlig, at når vi står i vår sannhet og står i vår kraft, dess mer vi med å skape verden god da. Nettopp. Dess mer vi klarer å stå her, og dess flere mennesker og sjeler som at vi bevisst her og fungerer innenfra sannhet og fra den plassen. Og ikke bare overfladisk og ytre. Og har stengt av det her connection, eller at den ikke koblet i hvert fall. Og da blir det jo det ytre mist sin makt. For jeg har nå vært mye mer opptatt av det ytre. Kan jeg kjenne igjen underveis liksom, for jeg har jo sett forskjell på folk, ikke sant? Noen ser ut som de har mye mer makt, eller der og der, og så, men så det fordi at hvis du ikke selv står i
den indre kraften, at det kommer derifra, så er du egentlig maktesløs, eller hva jeg skal kalle det. Men når den tar seg tida til å være her og være koblet på, så er det da den kraften er tilgjengelig, og egentlig er det også urørbar da. Samtidig som at det vil det er det som vil vekse da, hvis den fortsetter å stå der, og man fungerer derifra. Til mer enn gjør det da, og klarer det. Nei, det var veldig viktig å gjøre det. Ja, det var veldig viktig poeng du kom med der. Ja. Noe som ikke jeg har nevnt da. Nemlig poenget du kom med om at den faktisk ikke står i sitt indre da, når de misbruker den nok da. For da hadde det vært, hvis de hadde stått i det indre, hvor de føler at makt er rett, da hadde det vært i retten som er makt som de hadde brukt. Da hadde de jo bare gjort godt. Da hadde det vært magi, for da hadde de agert fra det indre. Så det er ikke bare det som jeg har nevnt, at de føler og anvender det de føler i det ytre. Men det er, for det i seg selv, hvis du agerer fra det indre, så blir det ikke gærent. Men det er det som du nevnte i tillegg, om at de ikke agerer fra det indre som det er. Men ja, at de lager en falsk kopi av det i det ytre, da, og så følger det utenfra fra dem. Da. Ja, jeg føler at samfunnet har vært eller at det er veldig fokus der, men samtidig er jeg sikkert på det også, det er egentlig ønske om godt da, men at vi tar, at det blir det rett og slett fjernet oss litt fra kontakten med det naturlige og den kraften da, og stå i den da, og ikke fra oss den. Underveis da, og at det er en viktig bevissthet og belysning der og der. For jeg tror det som skjer til alle, at når vi mister kraften vår, så er det fordi at vi ikke er klar over det der, og ikke at vi kommer bort ifra det. Men til mer vi sentrerer oss og holder den forbindelsen, så vekst. Det vil si kjenne etter. Ja. Men det er jo hva som er rett og galt for deg. Ja. Men vi bare fungerer med sine tekst, så kjenner vi ikke. Vi skal jo tenke over oss og flinke og hva det er, liksom. Og så er det noe med å holde den forbindelsen, da. Så jeg tenker på den forbindelsen, det er det som er å kjenne etter. Ja, det er sant. Det er det samme, å kjenne etter og ha den forbindelsen. Jeg må bare bruke mine ord. Nei, men det er veldig viktig. Så du sier at det er å kjenne etter, og forbindelsen er å kjenne etter. Når man er der ute, som du sier, så er man i stedesmess landskap, i dualitet. Og da har man ikke kontakt med sitt indre. Så for å få kontakt med sitt indre, så må man begynne å kjenne etter. Det er det du sier. Da har jeg forstått det riktig. For du vet ikke hvor god du er hvis du har gått og vil, hvis du ikke har kontakt. Jeg kobler på. Ja, for det er jo ikke den ekte godheten. Nei, da blir det det som hun snakket om på nettet, at det der falske kjærligheten, eller den misforståtte kjærligheten, at du tror du gjør godt, og det er jo det som man kan observere, at alle tror de gjør godt, men så er det om det er ekte og sant, den godheten da, eller om det er en konstruert, og en tro på at du gjør godt. Men at du ikke tenker å kjenne etter selv. Og er bevisst på det mer føler bare noen mønster da, som blir skapt. Konstruerte. Ytre.
Så det I hvert fall 2 måter å vite at det ikke ekte godhet. Det ene at de ikke kjenner det selv, men følger ordre egentlig. Og det andre ved å se på hva de gjør, da. Som også egentlig det samme, da. At de vil adlyde ordre, da. Eller at de presser, da, for eksempel. Fordi kjærligheten har ikke noe press. Så når vi kjenner etter, da, så kjenner vi kjennetegnet på kjærligheten. Og da vet vi jo hva som falsk kjærlighet. Det et annet kjennetegn. Det samme kjærligheten jo ikke pressende. Den naturlig og fri. Ja. Du truer ikke med å kjenne etter. Ja, det kunne jeg aldri heller. Så svaret på alt. Så når vi beskriver det på flere måter, sånn at det blir enklere for oss å gjøre det, da. Og forstå hva det I ulike sinnsstemninger som vi I, sånn at vi klarer å kjenne igjen hva det vil si å kjenne etter fra ulike ståsteder som vi varierer mellom I løpet av en dag og mellom møte til møte. Det var et liv. Når man kaver I dualiteten, så tror jeg å kjenne etter hvor mye. For 10 år siden så har vi et pokal der, og da kalte vi det for det indre rommet. Ser du det? Det var på den andre siden. Ja, den andre siden. Wow! Wow! Fra korset til rommet. Nå bodde jo der. Og da jeg også på med veien til litt indre. Ja, akkurat. Ja, da har du noe kvelder. Jeg har noe via I hvert fall om å vise vei til det indre. For at jeg har så veldig god kontakt med mitt eget indre. Ja, kjempebra. Så jeg vet hvordan det skal være da. Så det, selv om jeg ikke visste underveis, så vakna jeg opp, og så fikk jeg den åpnet den forbindelsen, at jeg fikk den fulle kontakten med mitt indre, og da jo alt greit helt å få seg. Ja. Jeg tror det finnes et bilde, skiltet på døra, det indre rommet. Ja. Jeg så har vært på sporet I noen år da. Senere så helt opphavet vi brukt for venterommet, så kanskje venterommet. Nå det rommet. Ja, det jo skjønt å føle det vært belyst, ja. Men samtidig sitter jeg bare for at han tar flere eksempel og bevis. Men har du lyst? Ja. Ok, ja. Det ikke noen når du har mer lyst til. Nei, det bare hvis du har noen andre forslag. Ja. I hvilken retning da? Jeg tenkte om du ville synge en sang, eller var det for sent?
Nei, men du må gjerne foreslå det du vil, ja. Vil du det? Ja. Ja, Du men sa hva gjør jeg det? Du sang en sang hvor du ikke var. Ja, som jeg sang for første gang her, ja. Du har ikke hørt det. Jeg har flere sanger. Og den skapte jeg fordi det var noen som altså hvis noen klager på noe til meg, så reagerer jeg ofte med å si løsningen på problemet. Sånn som jeg ser det. Og hvis de da er det noen alternativer hvordan det går da. Et av alternativene er jo at de nekter å forholde seg til løsningen da. Og da dømmer jeg at de ikke er interessert i løsningen, og at de velger å ha problemer. Og at de ønsker å klage. Så den veien går jo til atskillelse. Da greier jeg ikke å ha noe med dem å gjøre. Gå en annen plass og klage. Ja. For da er du ikke genuint interessert i å fikse problemet. Altså, du har lov til å. Det handler ikke om at du, altså, hvis du er genuint interessert i å løse problemet, så vil du jo diskutere min foreslåtte løsning saklig da. For da vil du jobbe med materien, for å si det sånn, fordi du vil ha en løsning. Så hvis du bare avviser det, så er ikke du interessert i å ha en løsning. Selv om du ikke tror på løsningen min, hvis det er det som er, så vil du fortsatt forklare meg hvorfor du ikke tror på den, sånn at jeg kan komme med en annen løsning som du tror på, fordi du er interessert i å få en løsning, fordi du ikke vil ha problemer. Så det at noen bare avviser min løsning, forteller meg at de ikke er interessert i min løsning. Det vil si at de er en hykler. En hykler i å late som at de har et problem, for det å ha et problem vil si å ønske en løsning. Sikkert du har et problem. Ja. Så det er en vei da. En annen vei, det er at de kan påstå at de ikke får det til. Og det er for den situasjonen at jeg skapte sangen her. Fordi hvis du får til en ting, så får du til alt. Så kan ikke jeg si at du ikke får det til. For jeg vet at du får det til, og det kan jeg bevise for deg ved å få deg til å bevise overfor deg selv at du får til en ting. Og med den ene tingen så kan du, som du beviser overfor deg selv at du kan, med den ene tingen som du beviser overfor deg selv at du kan du gjøre alt da. Så det vil si når du beviser overfor deg selv at du kan gjøre en ting, så er kraften som det gir deg av å vite det da. Det gir deg kraften til å gjøre alt da. Da har du jo klart noe. Og kraften fra å ha klart noe kan du gjenbruke til å klare alt. Altså, ja. Så du kan bare finne på den letteste oppgave du kan finne på, og så kan du gjøre den, så kan du anerkjenne at jeg har klart den. Ja, men da klarer jeg da. For da kan du bruke den kraften da, som det skaper av at du klarte den. Så kan du ta med den kraften og gjenbruke den for andre oppgaver, og for å lykkes med å klare dem da. Den kraften sørger for at du lykkes da. Det er magi da. Du finner det enkleste som du får til. Gjør det du kan der du kan, slik du kan. Og så skaper du dermed en oppfyllelse som er en kraft. Så tar du med den kraften over til noe annet, som du også vil få til. Ja.
Og da vil du få til det. Det for den situasjonen jeg skapt sangen her. Får jeg ta opp? Ja. Ja, nå som jeg har forklart det her, så vil jeg jo si teksten da, før jeg synger da. For jeg viser hva jeg sier da. Velg valgets vei. Det enkelhetens vei. Med hånda. Ned med hånda, opp med hånda, ned med hånda. Ok, du påstår at du ikke får til det der, men du får til å løfte opp hånda. Så gjør det da. Sanne hånda. Ta opp hånda. Ok, du får til, ja. Ja, da får du til å flytte foten, da får du til å gå dit, da får du til å løfte armen, da får du til å gjøre sånn, da får du, ikke sant? Så du tar sånn baby steps, som det heter. Du får det til alt. Så det viljen det går, ikke evnen. Det sånn jeg løser problemet. Jeg endrer oppfatningen om at det evnen det går på, til at det viljen det går på. Og enten, hvis du ikke vil, så det jo nykkelig å gå en annen plass og late som at det et problem som du ikke vil løse. Når det viljen det går på, og ikke evnen. Eller vil du det, så kan jeg hjelpe deg. Men da må du være villig, da. Ja. Og kan hjelpe noen som ikke vil hjelpe. Ja. Og kan hjelpe noen som ikke vil hjelpe seg selv. Så her sangen da. Velg valgets vei, det enkelhetens vei. Opp med handa, ned med handa, opp med handa, ned med handa. Velg valgets vei, det enkelhetens vei. Lukk en øyan, opp med øyan, lukk en øyan, opp med øyan. Velg valgets vei, det enkelhetens vei. Opp med munn, igjen med munn, opp med munn, lukk en munn. Velg valgets vei, det enkelhetens vei. Åpne opp handa, lukk en henda, åpne opp henda, lukk en henda. Jeg bare finner på det. Ja. Får du ikke til det ene, så får du til det andre. Ikke kom her og fortell meg at du ikke får til noe. Du har forlenget den. Ja, det vil jeg ha lenger, så jeg fant på noen flere eksempler. Så det bare å finne på flere eksempler, så blir sangen lenger. Og tror du ikke da at vedkommende har latt være å løfte opp hånda? Og dermed beviser at nei, jeg er ikke interessert i å løse problemet her. Det beviser at det går på viljen og ikke evnen. For bare jeg oversetter problemet til noe som er løsbart. Hvis du da ikke vil løse det, så beviser du at det går ikke på evnen, det går på viljen. Da blir det farvel. Er ikke viljen til stede, så er det intet til stede. Har du hatt klienter på hvor du har brukt sangen? Jeg har en som jeg har brukt sangen på, som jeg har skapt sangen for. Ja. I den situasjonen jeg beskriver. Ja, du får det til. Det er fint å gjøre noe for å kjenne at du har kontroll, at du får til å gjøre noe selv. At du ikke bare er en robot, liksom. Så du forbinder viljen din med kroppen. Sånn at det befester jo viljen i kroppen å gjøre det, da. Og så er det jo rart, så det er kjempebra. Ja.
Jeg sånn å sentrere energien. Ja. Sikkert både åpent og sentrere. Ja. Yoga gjør det sånn. Du trenger ikke å kalle det noe, men det kan være i yoga. Men det uavhengig av det. Godt poeng at man ikke trenger å kalle det noe. Ja. Det kan bare være fritt, og så kan en bruke det som en føler for, eller det en har å ta av, da. Og utfolde det. Det som føles viktig for deg, det som rett for deg. Og hvis en gjør det, så kjenner en selv hva en trenger, eller har behov for, eller hva som passer. Altså, det hver enkelt kan gjøre, da, og kjenne etter hva vi selv har. Ja. Nå har jeg lyst til å liksom være litt mer sånn, da. Og hvis jeg kommer på det, så gjør jeg det, for at det har jeg bare funnet ut at når jeg var litt sånn før i går, når jeg var litt sånn energien ikke var på plass, eller sånn, så kom jeg på det, da, og så gjorde jeg, og så kjente jeg det at det ble både egentlig jording, sentrering og åpnet opp, da. Og bare puste opp litt sånn, da. Jeg vet det jo. Men det er jo noe med å bruke det vi har tilgang på. Ja. Det er å vise viljen, da. At vi prøver. Ja. Det virker det. Ja, da kan jeg kjenne liksom at jeg får koblinger på jorda når jeg gjorde sånn og ikke var her, ikke følte jeg hadde tilgang på energi. Da. Og så stiger jeg opp og står da, og så har du liksom sånn, altså, da må du bare stå liksom, da får noe der, da skjer det også da, bare med at du står litt sånn. Da åpner den egentlig opp energien. Så egentlig kan jeg kjenne at det er en sånn pyramide av lys, da, for eksempel. Eller bevissthet, eller et eller annet, hvis jeg vil. Jeg tenker på en sånn der, en bygning, og det jeg tenkte, når du sa pyramide, men det, jeg tenker på da er jeg utvidet og ikke bare en sånn der hellig bygning. Ja. Og så ringer vi inn her. Pusten inn her da, så blir den liksom sentrert, og så fungerer den fra senteret. På hjertetreffet så lager vi hjertet i starten her. Så lager vi den større. Skal hit. Så lager den ekstra. Nå virker det bra. Ja. Nå er vi barn. Prøver vi ting. Du gjør det på TV. Ja. Kom igjen, alle barn. Jeg kom på at for første gang så spilte jeg akkordene og en rappelåt på radioen. Jeg kom på ting. Det er ikke mer melodi enn rappelåt, det er sånn tørte. Det gikk an. Skårkveld, Ja, det er godt. Ja, kom på det. Man kom på det. Det samme. Du kom på det. Ja, sånn, ja. Skape det. Ja, skape. Skape en løsning. Saken er jo at du kan skape det så enkelt du vil.
fordi du skaper det for det problemet, så blir jo en løsning for det problemet. Så det jo bare å prøve. Jeg tenkte bare at du går inn i den vannverdenen, altså, og så prøvde jeg med vatten, og så ble jeg inspirert til å kjenne, liksom, kjenne på det. For det har jeg på når der Aquaman-filmen kom, så synes jeg var kjempebra. Fordi at det var den vannverdenen, at det foregikk der og alt. Og fungerte sånn. Ja. Du kan fungere både til langs og til mangs, da. Og så følte jeg liksom at det var en sannhet, da. At jeg opplevde det sånn, da. Og derfor likte jeg så godt. Ja. At det bare visste en sånn, det synliggjorde på filmen sannhet, uavhengig av handlingen, så var det liksom, ja, dere går egentlig, sånn det egentlig. Men det kan jo være, ja, man blir inspirert og har lyst til å kjenne på, og føle som om en ja, ikke akkurat, ja, fisk da, delfin da i vattnet. At de kan puste og snakke og føle hvordan det da. Fordi om ikke akkurat går inn en sånn som du beskriver det, så det mer bare det å, ja, det blir å leke seg med egentlig. Leke seg på det å føle som om jeg en delfin som snur i vattnet, eller et eller annet hva jeg vil da, der og da. At jeg kan puste og snakke og avslappe, at jeg ikke får sånn jeg i vatten, jeg får ikke puste eller noe sånt. Men at det kan være i den avslappet, at det helt naturlig til meg da. At det bare kan føle inn i det da, og så oppleve det som et øyeblikk, at man bare kjenner på det og opplever det som at det det. Ja, at det der noe til det jeg gjør. Det super. Til det som skjer. Ja, jeg gjør det nå, jeg også. Det som du beskriver det. Ja. Og være ett med vattnet og bevege seg fritt og kan puste og kjenne på berøringen, utveksling av lyset kanskje. Det som kanskje vannets visdom kan jo være ett med. Fritt fram. Ja, det det. Det kjenner jeg regnet av, faktisk. Ja. Følelsen. Vann jo sånn symbol på følelser, men det opplyser vannet da. Og det egentlig bare det da, men ja, det ikke noe annet. Det egentlig bare det bare enhet da. Ja, sånn det. Det ikke noe annet. Nei, La meg si det, så det, men det jeg skjønner, ja. Det naturlig at det det. Være godt og lys, og at det gjenkjennelsen av en annen utgave av den selv, men i den formen. Ja, det det. Ja, sånn kjenner for deg på så har vi igjen på vannverden. Jeg kjenner vi lenger på det, så har vi en vannverden. Ja. Det går an, det. Jeg slipper da miste forbindelsen med her verden, og så har vi en vannverden. Ja, ikke det som skjer. Det føles jo sånn til mer du bare blir den flyten. Det jo interessen som så lenge du opprettholder den, så det at du fører den. Det den og fører den. Ja, interessen som har skaperkraften, som former din skjebne. Som kan gjøre en fisk til en fugl og en fugl til en fisk. Og et menneske til en delfin. Ja, jeg kan jo tenke meg å svømme med delfiner, men jeg kan jo gå inn i folk og sted og være en delfin i vattnet. Ja, sånn.
Det veldig fint å se for seg sånt, Ja. kjenner jeg. Ja. Det er noe sånn flyt i det. Ja. Og så har jeg jo nettopp eksempel på noe. Det er jo på andre plan. Nå er det kretsen, og det er vann og følelser. Er du født i kretsen? Nei, datteren min, ja. Okay. Hun var et følelsesmenneske. Men ja, vi kan jo ikke være født i kretsen for å være da. Ja. Fiskene, for eksempel. Ja, det tror jeg det. Men egentlig så ble jeg litt, ja, jeg vet ikke om det var, men egentlig så er det sånn at ja, det er litt sånn godt å stige over det også. Og det bare kom inn for at jeg har det seg i går, men det er godt å være fri ifra alt det som er på det planet, faktisk. Ja, det er som å stige over det, eller utover det. Og det har vært synlig, for at jeg fikk gjort et eller annet sånn, men det er bare et sånn konstrukt. Og så, det er greit nok, men det blir på sett plan, og så er jeg over det planet. Og så det er sånn, ja, så trodde jeg den kunne fortelle meg noe, men så var det ikke sånn. For at det var på det planet, for ut ifra et mønster, et konstruert mønster, la det samme hvordan det er da, og la om det mennesket et spirituelt menneske, så er det fanget i det konstruktet, sånn at det blir ikke fritt til å gå inn og kjenne hvis jeg tillater at han kunne kjenne på min sjel og kjenne på det stør på et spirituelt plan da. Det som jeg kanskje kunne vært interessant å kjenne på, eller på et eller annet vis da, var interessert i da. Men så blir det fanget i det konstruerte, og så blir det på det planet som er den jeg er, for at jeg er ikke i noe bås. Så derfor så blir det på sett plan, og det planet kjenner jeg. Altså, det ble ikke noe utover det jeg selv kan eller vet, eller har tilgang på egentlig, eller hvem som helst kan finne ut. Da blir det på det ekte sanne planet da, med tilgang til alt da. Men det er jo sikkert bare for å vise veien at du egentlig selv, ja, eller det er det jeg selv kan hente ut av det da. Egentlig da. At jeg vet det selv. Ja. At jeg hører ikke hjem der eller der eller der eller der. Det blir litt som veggen som skjer så livet. Det er et konstrukt. Sannheten finner ut for å kjenne etter. I stedet for å tro på det du ser. Så underveis i livet så kjenner vi etter, vet du. Og så har vi egentlig alt så mye informasjon. Og så hvis vi her og nå kjenner etter oss, så kjenner vi, men i møte med livet da, og det vi er interessert i, så får vi kjenne. Ja. Den om vi kanskje har tenkt med, så har vi også kjent med. Og det vi er interessert i, der har vi i hvert fall den tilgangen. Nei, så for min del så ble det forsterket den påminnelsen eller innsikten da. Det var den opprydningen litt, og fri seg fra de konstruktene. Og mer så i meg selv. Det er tilgang. Og som berører meg da, eller og så fristillende da.
Ja, kjennes veldig godt ut å være seg selv. Ja. Det er jo det beste. Ja. Og det er jo å fristille alle andre. Det var jo veldig fint sagt. Ja. Og det er jo det man gjør. Man finner seg selv. Finner seg. Ja. Og da er man fri, og da fristiller man alle andre. Ja. Og da forstår man hva frihet egentlig er. Når man finner den inni seg selv, så da gir man friheten til alle andre også. Ja. Fristiller dem.